Høye strømpriser og dyr gass, som Torbjørn nevnte. Dårlig fyllingsgrad i vannmagasinene, for lite regn i sør og krig i Europa. Det går ikke en dag uten at energisituasjonen i Norge og Europa er tema i mediene og det offentlige ordskiftet. Og er det en ting som de fleste nordmenn nå har fått med seg, så er det at det norske energisystemet det henger tett sammen med det europeiske. Ikke bare med tanke på produksjon og pris, men også når det gjelder forsyningssikkerheten. Så hvordan kommer dette samspillet til å utvikle seg fremover? Hva vil det bety for oss og for Europa når vi skal løse både en pågående og akutt krise og jobbe langsiktig for en permanent omstilling til nullutslippssamfunnet? Asgeir Thomasgaard er allerede blitt nevnt. Han er da direktør for FME Entrans og professor ved NTNU. Han tenker jeg den rette til å gi oss noen overordnede perspektiver på disse spørsmålene. Så with no further ado, så overlater jeg både ord og scene til Asgeir. Jeg hører at du lyden er på allerede, så du er klar. Du skal få en applaus på veien inn, Asgeir Thomasgaard. Tusen takk, og jeg tenkte jeg skulle bruke cirka 15 minutter bare til å oppsummere litt hvor står vi og hvor går vi. Det er ikke så lett å gjøre det på 15 minutter, men det som redder meg er at kollegaene som kommer etterpå skal gå litt mer i dybden på de ulike temaene. Og jeg tenker jeg går rett på, for det her kommer til å bli krevende nok å rekke på 15 minutter. Men sliden som jeg viser nå, det er en slide som var fra tidligere i år, og nå skjer ting veldig fort i energimarkedet. Det er fra et scenario som kaller seg selv global ambisjon. Det betyr i prinsippet at landet i Europa og landet i verden skal samarbeide om energiomstillingen og bygge det best mulig energisystemet for Norge, for Europa og for verden. Og jeg tenker det er et par punkter som er interessant å notere seg. Vi kan nå gå rett til 2050, men som dere ser så er det en gradvis utvikling fremover. Men hvis dere tar og ser på den 2050-søyla, og så legger merke til at det her er energietterspørsel, så ser dere el-etterspørselen som skal øke litt grann fremover mot 2050. Og så ser dere hydrogenetterspørselen som er ganske stor. Og det er lett å overse akkurat den biten der. Men det er klart hydrogen skal også produseres av noe, og da er det jo gjerne strøm eller naturgass. I disse scenariene her så er det ofte antatt at det er grønn hydrogen fra strøm som kom inn, men alternativet er jo blå hydrogen med naturgass og karbonfangst og lagring. Så tenkte jeg at det bare noterer oss disse her opp under 6000, la oss si at det her er grønn hydrogen, så er det opp under 6000 terawattimer med elektrisitet som skal til for å dekke strømetterspørselen og hydrogenetterspørselen. Og så er det sånn at Norges innproduksjon i et gjennomsnittsår er vel rett i overkant av 130 terawattimer, bare for å sette det litt i perspektiv. Så ser vi da, hvis vi tar med oss det som går på kraftproduksjon, så ser vi hvordan det skal skje i 2050 i en rekke ulike fremtider. Jeg har ikke tid til å gå i detalj på de, men la oss følge den globale ambisjonen, samarbeidsscenariet. Så ser vi at du finner vind onshore, vind offshore, helt ute til høyre der, sol og rekke fornybare. Og så finner du litt metan, ikke så mye der, i kraftsektoren. Og den sier selvfølgelig ingenting om varmesektoren, den her. Og så ser du også at hydrogen blir brukt litt grann i kraftsektoren. Det som jeg ønsker at vi skal huske nå på det tidspunktet her, det er at vi nærmer oss 6000 terawattimer med strøm, ren strøm. I dagens Europa så har vi kanskje en produksjon totalt sett på 3000 terawattimer med strøm som ikke er ren. Og det sier litt om den utfordringen vi står overfor i Europa, hvis vi skal klare å møte disse her scenarier som antar 1,5-gradersmålet eller 2-gradersmålet fremover. Og hvis vi ser Norges del da, så tenkte det kunne være kjekt å vise statistikken for de siste cirka 10 årene, som viser i oransje og grått import-eksport, og så nettoutvekslinger. Og vi ser at i Norge så er det jo som avisene skriver, at vi har blitt en nettoeksportør av kraft, selv om vi importerer og eksporterer sånn at kablene definitivt går begge veier. Og det her er en utvikling som har gått gradvis. Vi hadde jo grønne sertifikatordninger, og så fikk vi bygd ut ny vindkraft. Og litt av grunnen til at det ikke har blitt, det har vært lave priser lenge, men at priserne har vært lavere enn det, er jo at vi da fikk kabler som også har blitt nettoeksportkabler samtidig, og så leder det til stor verdiskaping
for norske samfunnet. Og så har vi et bilde, det her fra mars, fra første workshopen antagelig i serien, men den jo like relevant enda, som viser priserne i Europa. Noen av disse her kan jo til og med synes lave nå, så vi, når vi ser tilbake igjen til, til mars og april. Men det viser jo litt hvordan det her henger sammen. Disse priserne som vi hadde på 4 kroner, 2,40 kroner i Norge, de var jo typisk sett av gass eller kull som marginal energikilde inn i kraftsystemet. Så da hadde gassprisene og kullprisene gått i været, og så fikk vi disse prisene inn, som var med å sette prisen marginalt i markedet. Og sånn er det fortsatt. Det er fortsatt gass og fossilt som i stor grad er med å sette prisen i Europa, og så vil det forplante seg videre inn i norske systemet, og dere ser omtrent hvor grensa går for hvor den effekten forsvinner når du begynner å komme opp i prisområde 3 i Midt-Norge. Og kikker vi litt inn på NVE og Statnett sine side, og det vi ser der da, det at hvis dere ser, det er litt komplisert figur, men hvis dere ser i sliden nede i venstre hjørne, så ser dere egentlig kapasiteten som er på kablene, og så den utnyttelsesgraden som er på kablene. Så den hvite søyla, det er installert kapasitet. Den grønne, det er gjennomsnittlig tilgjengelig kapasitet, altså det som blir gjort tilgjengelig for markedsaktørene, og den svarte utnyttelsesgrad. Og så ser dere at en rekke av disse kablene går fulle, store deler av tiden. Det kan jo synes negativt, men på en side måte er det positivt, for når kablene går full, så betyr det at du kan ta en lavere pris på norsk side av kabelen enn på utenlandsk side. Når det er ledig plass i kabelen, så vil du få samme pris på begge sider av kablene som Mette Bjørndal skal snakke mer om senere. Og det som vi ser der, det er at ja, det blir nevnt Norge til Nederland, Tyskland, Danmark hovedsakelig har vært brukt fullt ut, så det betyr at vi i prinsippet kunne hatt billigere pris enn disse områdene her. Men det er klart vannkraftprodusentene har sett at de kommer til å få godt betalt for vannet senere i året, og det har betydd at priserne har gått opp også i de delene av Norge som ikke har hatt stort overskudd, der de har måttet spare på vannet, og det skal ikke gå i detalje her, men det har jo vært tilfelle i store deler av Sør-Norge at en har måttet spare på vannet i år på grunn av rett og slett nedbøren. Så faktorer som har påvirket prisen, norsk vannkraft og vindkraftproduksjon, den har vært omtrent som normal, men vi har hatt mindre vann på vei inn i reservoaret på grunn av mindre nedbør. Europeisk fornybar kraft, den har også vært omtrent som normal. Kraftetterspørsel, det har vært litt oppadgående, fordi vi har kommet ut av covid. Og så ser vi at nå er vi antagelig på vei inn i en resesjon, hvis vi skal tro på avisene, og det betyr vel at den vil være litt nedadgående igjen fremover. Og vi har kull- og gasspriser som kanskje har vært hovedprissetteren i de europeiske markedene, og som har forplantet seg videre inn i norske marked. Og så har vi utnyttelse av import-eksportkapasitet som nevnt, og intern overføringskapasitet i Norge. Og så kunne vi sagt at selvfølgelig grunnen til de høye gassprisene og fossilprisene er jo at det mangler noe russiske volymer gass inn i markedet, og de russiske volymer som mangler, de blir jo større og større og tydeligere etter hvert som året går fremover. Hvis vi ser på volymene og priserne begynte å gå opp i fjor sommer, så var ikke det store volym som manglet, men markedet foresåg antagelig at det her kom til å bli en knapphet i gassmarkedet, og priserne gikk oppover. Så hvis vi ser på kraftbalansen i Norge, da, som er interessant, hvis vi ser det litt enkelt, så er det sånn at en forutsetning for å ha billig kraft, det er at du har nok av den varen du skal selge, altså strøm. Du er nødt til å ha en fornybar produksjon som gjør at du har overskuddsområdet der du ønsker å ha billig strøm. Og det her viser jo oransje NO3, blå NO4 og grå NO3-4 balanse. Og du ser at i året fremover til 23-24, så er det noen områder som fortsatt har netto overskudd. Men hva betyr det? Vel, det betyr hvis du ser på for eksempel disse nordlige prisområdene, 6,5 terawattime i overskudd, i løpet av et år. Det er omtrent 2 hydrogenfabrikker på 400 megawatt, eller 4 batterifabrikker, så det er overskuddet borte. Og hvis du ser på hva som er planlagt å bygge ut i disse områdene, fordi det er lav strømpris der, så er det omtrent noe sånt. Det er det her som ligger i planene. Og da vil vi se at den prisen vil jevne seg ut med resten av landet. Og det er jo en interessant diskusjon vi har da. Skal vi bygge kabel for å få de lave priserne videre sydover? Vel, mest sannsynlig vil det her løse seg selv hvis den ikke bygger mye mer fornybar kapasitet også i nord, at den vil få samme priserne som resten av landet. Kablene er der for at den skal ha forsyningssikkerhet og selvfølgelig være i stand til å flytte strøm hvis det er økonomisk lønnsomt. Men
Hvis en ser på kraftbalansen i Norden, så ser vi i årene fremover at for Norge så er det nedadgående, for noen andre land så er den oppadgående. Og neste slide viser litt av årsaken. Dette er installert effekt solkraft og planlagt fremover. Og den oransje øverst, det er Norge. Og vi ser det samme for vind. Og der ser vi litt av problemet når det gjelder både prisutviklingen i Norge og kraftbalansen i Norge, at det blir rett og slett bygd for lite med tanke på ambisjonene vi har om hvor mye strøm vi skal bruke. Vi har en kraftbalanse som blir dårligere og dårligere hvis vi skal tro på langtidsanalysene til NVE og Statnett som gjennomfører disse. Nederst til venstre så ser dere utviklingen i Norge som er relativt flat på vindkraftproduksjon, og så ser vi hva som skjer i Sverige og Danmark. Så en liten varsellampe fra oss forskere er at hvis vi tenker at det er viktig for Norge å ha billig strøm, så må vi antagelig gjøre noe med disse grafene her i årene fremover. Rollen til naturgass, den rapport som vi ga ut i januar 2021. Det er alltid spennende å se på en rapport et og et halvt år etterpå. I år er det enda mer spennende enn ellers. Konklusjonen vår da, det er interessant bare å se om en holder, at rollen til naturgass globalt er robust hvis vi får karbonfangst og lagring, og hvis vi får hydrogen til å fungere inn i markedet i kommersielt volum, og vi får kontroll på metanutslipp. Det er ingen reell begrensning på tilgjengeligheten til naturgass. Eller i Europa så kan det høres litt rart ut. Det er jo det på kort sikt. Globalt så er det jo mer enn nok naturgass tilgjengelig. Og da er det store spørsmålet, hvor raskt kan en få den naturgassen på markedet? Ønsker en å ha den naturgassen på det europeiske markedet? Og hvem skal levere den? Og det er klart det som er mangel på de neste årene til Europa, det er jo rørgass med billig naturgass inn i markedet. Men det gjelder fortsatt det som står der. Det er nok naturgass i verden. Her handler det kun om å få den på markedet til riktig tid og i riktig volum. Og ikke diskriminere markedsdesign er jo også noe et element vi skal ta med oss, tenker jeg, i diskusjonen fremover. Så har vi Repower EU. Vind 430 gigawatt pluss 20% til. Mer utenlandsforbindelser for el og gass, hydrogen. Fit for 55, ambisjonen var 5,6 millioner tonn fornybar hydrogen i Repower EU, som var svar på energikrisen. 20 millioner tonn innen 2030, hvorav 10 millioner tonn skal være import. Og det her var vel ment å være grønn hydrogen. Og så ser vi at dagens produksjon av grønn hydrogen fra elektrolyse, jeg tror den er på 200 000 tonn i året globalt. Det viser litt hva ambisjoner EU har lagt på egne vegne og våre vegne, vil jeg si. Norge er jo et av de landene som har aller best forutsetning for å kunne produsere hydrogen inn, ikke bare grønn, men også blå med karbonfangst og lagring. Men hovedproblemet der, hvis dere tenker tilbake til de 6000 terawattimene med strøm som skal produseres, når den russiske gassen forsvinner fra markedet sånn som den har gjort, så mangler vi både gass i markedet, og vi mangler egentlig fornybar produksjonskapasitet i markedet, og det kommer til å bli Europas dilemma, også i hydrogenstrategien. Du får ikke produsert hydrogen uten strøm eller naturgass, som vi allerede mangler. Vi har selvfølgelig lagt det her inn i vårt modellapparat også. Det er modeller som ser frem mot 2050, så de ulike fargene, det er kapasiteten i energimiksen, og så har vi operasjonelle timer som vi ser på hva skjer time for time i energibalansen, og så har vi en relativt naiv, økonomisk rettet modell som går ut fra at alle europeiske land samarbeider om å bygge det billigste mulige energisystemet for Europa, og det kan vi jo håpe på at kommer til å skje, men det er i hvert fall det modellen antar. Så har vi, det er alltid skummelt å vise sånne slider, hvis dere ser kullprisen og gassprisen som ligger flatt fremover mot 2050 der, og så ser dere hva som har skjedd, så skjønner dere jo at han, professoren, er på villspor. Men, som jeg sa tidligere, det er ikke noen grunn til at den gassprisen skal være så høy på lang sikt. Det er nok av gass i verden. Så spørsmålet er, hvor raskt kan vi få den på markedet til den prisen som ligger her? Og det er et tidsspørsmål, hvis en tror at økonomien fungerer globalt, og at andre land i verden vil være villige til å selge gass til Europa. Og det tror vi at de vil. Dette er utslippene. De går rett nedover til null. Og det her er energimiksen, og vi ser at den blir dominert av sol, vind onshore, vind offshore. Og så trodde vi når vi gjorde analysen her at det kunne være litt grann gass inn i kraftmiksen i Europa.
Hvor gassen skal brukes nå de neste 10 årene, det er et åpent spørsmål. Det kommer til å bli en knallhard prioritering hvis man ikke får raskt nye volum på markedet. Og det her er litt hva som skjer i de enkelte land. Det er nesten meningsløst å kikke på i dagens situasjon, men vi kan i hvert fall legge merke til Norge med vannkraft, vindkraft og havvind som det som kommer fram. Jeg tenkte for moro skyld at jeg bare skulle vise noen litt raske bilder. Det her er 2050-antagelse om den oransje vindkraften sitt bidrag i form av gigawatt. I de nordeuropeiske landene så har du sol, den lille grå med humpa på. Den kan nok bli mye høyere, men den kommer jo bare på faste tidspunkt, uansett. Og så har du netto, der norsk vannkraft kan gå inn og løse problemet. Du kan si at 30 gigawatt, som den her viser på, det er norsk vannkraft sin totalkapasitet. Og det modellen forutser, det er at når det blåser vind i Europa, så trenger ikke du så mye norsk vannkraft sånn som her. Og når du slutter å blåse, så trenger du all norsk vannkraft på full produksjon. Det skal bores en del tunneller for at du skal kunne kjøre vannkraftsystemet i Norge sånn som det her. Men det er jo noe av det som er mest spennende nå. Ref-diskusjonen rundt grunnrente, skatt og andre skatter som kommer. Kommer det til å bli investert i nok effekt? Og bore nok tunneller til at du kan ta effekten opp på det nivået her mange ganger i året på en annen måte enn det som blir gjort i dag? Naturgassen er egentlig på akkurat samme måte. Jeg skal ikke forklare grafen, men bare se på den blå og den oransje der nede. Og så legg merke til skalaen 100 gigawatt. Altså 3 ganger så mye som norske vannkrafter. Det er måten en kunne tenke seg at norsk naturgass inni det markedet her skal flekses på i fremtiden. Det betyr at det må være mer ledig plass i gassrøra. Nå går de helt fulle, så det er ingenting å flekse på, for de går allerede full hele tiden. I 2030, når det begynner å bli mindre norsk naturgass tilgjengelig i markedet, så vil du ha muligheten til å kjøre systemet på den måten her, og fremover mot 2040 og 2050. Så et spørsmål for norske politikere vil jo være: skal vi satse på å finne mer naturgass, så de røra kan gå fulle oftere, eller skal vi satse på å ha nedadgående volum med naturgass, men få bedre betalt for hver standard kubikkmeter vi sender, fordi vi kan selge når det er dyrt, og vi kan også lagre i røra. Så det er interessante spørsmål. Akkurat nå så er det jo sånn at i 2030 så vil det begynne å bli ledig plass i disse røra. Offshore vind tenker vi går litt raskt, men baseline-modellen vår sier at 40 gigawatt kan installeres. Får du skikkelig kostnadsreduksjon, får du 143 gigawatt. EU-ambisjonen er 450 gigawatt pluss pluss. Og jeg tror nok bildet ville vært annerledes i dag, gitt at vi har mindre naturgass inne i markedet. Men jeg tror at det peker på litt av utfordringene når det snakker om havvind, at her skal kostnaden dramatisk ned, eller så må strømprisen opp for at vi skal lykkes med å nå EU-ambisjonen på 450 gigawatt. Tenk en runde av her hvis dere skal få de 5 minutter til spørsmål, men her trenger vi politikk. Sektorkoblingen vil være essensiell mellom varme, transport, industri, og det tror jeg vi får se mer til i presentasjonene som kommer utover nå. Kraft, gass og hydrogen henger nøye sammen. Per i dag ønsker vi oss mye mer hydrogen og ha alt for lite kraft og gass. Det kommer til å bli et nøkkelspørsmål i årene fremover. Og infrastruktur. Her må europeiske lander samarbeide om hydrogen, karbonfangst og lagring, havvind og offshore-grid for den havvinden, så den kan rutes til der den er mest verdt til enhver tid. Når det gjelder hydrogen, så må en også bygge etterspørselssiden, for det er viktig å tenke på at de 20 millioner tonner som vi snakket om tidligere, det er ingen etterspørsel for de i dag. Så må vi parallell bygge etterspørselssiden samtidig som vi bygger forsyninger. Tenker jeg gir meg der. Tusen takk skal du ha, Asgeir. En applaus. Det er mye å ta inn, ja. Tenker jeg. Og du har jo dundret gjennom mye som du sikkert kunne ha snakket om i 2 dager. Absolutt. Så nå Pål og jeg ser litt om det er noen som er liksom veldig sånn klare for å stille spørsmål med en gang. Men mens vi venter på det, så jeg følte at du hoppet veldig sånn fort over den grafen som viste at det her går alle klimagassutslippene ned til null. Mm. Bare sånn, det forutsetter meg. Ja. Og så snakker du liksom i neste sekund nesten om at det er mer enn nok gass, og vi må ta stilling til, skal vi fylle opp disse rørene fra 2030 også fremover. Hvordan stemmer de to tingene sammen? Fordi bruken av gass er jo ikke akkurat utslippsvennlig. Det vil være rom for naturgass i Europa uten karbonfangst og lagring. Noen små volum i 2050, men skal volumen bli stor, så må han ha karbonfangst og lagring på plass, og han må ha hydrogen på plass, og han må ha gass med karbonfangst og lagring via hydrogen.
Og når vi ser på det i våre energisystemmodeller, så er det vanskelig å få til hydrogenambisjonen uten naturgass. Det kan være vanskelig å løse utfordringene i varmesektoren i Europa uten naturgass og eller hydrogen. Så her er... Men samtidig så snakker du om en hydrogenambisjon som da er etablert uten at det egentlig finnes en etterspørsel. Uten at markedet er der. Ja, en vet jo hvor den etterspørselen må komme. Det må komme i transport, det må komme i industri. Kanskje kommer det kommer definitivt i høytemperaturvarme. Kanskje kommer det i lavtemperaturvarme i hus. Det får vi se. Men vi vet jo hvordan man kan gjøre det meste av det her. Men det skal jo skje. Og det må skje samtidig at du bygger produksjonskapasitet og etterspørselssiden. Og politikerne snakker, de må prioritere. Nå er det spørsmål fra publikum. Vær så god. Ja, mitt navn er Torleiv Maseng, og jeg har et spørsmål vedrørende Norges bidrag til Europas strømforsyning. Er vårt bidrag egentlig viktig? Spiller vi en rolle? Altså, så vidt jeg kan forstå av tallene dine, så er vårt bidrag relativt lite, nesten som å tisse i havet. Ja. Det er kanskje best for den som tisser, holdt på å si det. Nei, det er jo litt der. Vi kommer til å tjene mye penger på de prisforskjellene vi ser i årene fremover også med disse kablene som vi har. Så for Norge er det jo veldig verdifullt. Er det verdifullt for Europa? Vel, vi tror det fordi vi ser at når vinden ikke blåser i 14 dager, så har Europa få andre alternativ i et... nullutslipp energisystem ja, det beste alternativet er jo vannkraft, og det er en begrenset ressurs, men den må brukes på en annen måte. Det var litt det vi så i figurene mine, at det blir mye mer effektkjøring av den vannkraften hvis den skal lykkes. Ja, du kan si for Nord-Europa og Danmark så vil jo dette være viktig. Snakker med stor andel da, eller? Ja, hvis modellene våre hadde fått bestemme, men det skal bores en del tunnel før du kan gjøre det sånn, så vil jo all norsk vannkraft bli kjørt med fokus på når det blåser i Europa, og så vil Norge være i stand til å importere veldig mye billig kraft når det er overskudd i Europa, og det vil være ofte i et nullutslipp energisystem. Når du snakker om tunnelen, mener du da pumpekraft? Da er det pumpekraft, rett og slett, at du uten stor naturinngrep kan flytte vann opp i en reservoar og bruke det en gang til. Her i dag så har vi ikke veldig mange sånne i Norge. Det er jo noe av det som har vært interessant å høre gjennom sommeren. Statkraft for eksempel sier at det her kommer det til å bli flere av disse her kraftverkene som kan kjøres med effekt. Og så er det jo interessant å se... du må jo ha en viss prisvariasjon for å lykkes med det. Nå har vi hatt jevnt høye priser. Men det er klart at når en får... Vi snakker jo et langt perspektiv. Det er klart det kommer til å merkes de neste årene at det her er et komplisert system vi skal løse på kort sikt. Men på lang sikt så vil det jo være enorme mengder fornybar som skal inn. Og da vil du få akkurat disse prisvariasjonene, og da vil den kunne ha disse store vinstmulighetene på den norske vannkraften, men det må investeres for å kunne bruke det på den måten. Følger. Ja, jeg var interessert i å få noen tall. Hvor stor er vår eksport per år? Det vet du sikkert. Og hvor stor er Europas behov for kraft per år? Og hvor, i stor grad månne det norske bidraget, egentlig det du spør. Ja, hvis vi tar den, så er det klart, la oss ha 2050-perspektivet når Europa skal være nullutslipp, så må Europa, i dag har Europa rundt 3000 terawattimer med strømproduksjon. En god del av den er fossilt, kanskje 30-40%. Og så har de vindkrafter som kom inn, og særlig Nord-Europa er jo det vi veksler mot med norske vannkrafter. Men det er klart, det du antagelig lurer på, er det virkelig sånn at vi får noe utbytte i Europa av de kablene som vi har bygd i Norge? Og det er klart, det er jo på forsyningssikkerhet og den biten der. Når vinden ikke blåser, så er det veldig verdifullt å ha den vannkraften å spille på. Men det har jo vært minst like stor gevinst for Norge å ha disse kablene. Så det du sier er at det kommer litt an på? Ja, hvis du ser det energisystemet i Danmark, så ser vi jo veldig tydelig det samspillet med norske vannkrafter. Når du blåser i Danmark, så ser du klart og tydelig samspillet med den norske vannkraften. Du ser det også i Nord-Tyskland og den biten der. Asgeir, jeg må stoppe deg litt der. Du kommer jo tilbake igjen, for du skal jo sitte i dette panelet helt avslutningsvis. Så bare fortsett å stille spørsmål da, tenker jeg. Så foreløpig sier vi nå tusen takk til deg, Asgeir. Da må du bare mute mikrofonen din.
Og vi skal gå videre. Det er vanskelig å forutse hva som kommer til å skje i fremtiden, som for eksempel å vite hvor mye energi vi kommer til å trenge, og hva vi skal bruke den til. Asger viste oss jo noen bilder her, og det finnes en rekke fremskrivninger og analyser av et fremtidig energibehov. Problemet er vel at de ofte er ganske forskjellige, og har å bygge på ulike forutsetninger som vi ikke alltid vet hva er. Så hvordan kan vi da planlegge riktig for denne fremtidige energiproduksjonen? I FME Entrans så utvikler de fremtidsbilder for å få ned denne usikkerheten. Gjør det lettere å planlegge og ikke minst bli bevisst på de ulike veiene til omstilling. Kari Espegren, som er forskningsleder ved IFE, altså Institutt for energiteknikk, hun leder dette arbeidet i Entrans. Hun holdt et innlegg om energifremskrivninger fram mot 2050 i den tredje workshopen i serien. Nå skal hun gi oss en oppdatering på feltet, så da sier jeg bare vær så god til Kari. Og dere er veldig flinke til å klappe, så bare klapp henne også inn. Tusen takk. Ja, supert. Ja, det norske energisystemet, det vet dere jo alle sammen veldig mye om, tror jeg. Men jeg tenkte jeg bare for moros skyld, skulle vise dere litt om hva som har skjedd de siste på en måte, 30 årene siden vi snakker mye om til 2050. Ikke tenk så kjempenøye på tallene, kanskje. Men det som vises i denne grafen, og utviklingen fra 1919 til 2020, er at industrien har redusert energibruken sin bittelitt, mens alle andre sektorer har vokst, og noen har vokst ekstremt mye. Men er det sånn det skal være fremover også? Det er gjort veldig mange energifremskrivninger, som møteleder sa veldig fint. Og det som er ekstremt viktig, det er jo at vi har en sammenheng mellom hvor mye vi har bruk for, og hvor mye vi produserer. Og det vi, som er ubalansen der, må vi enten importere eller eksportere, enten det gjelder strøm eller andre energivarer. Vi gjorde et arbeid på dette i den forrige FME Census, og vi skal gjøre et nytt arbeid, eller vi holder på å gjøre et nytt arbeid på det nå. Selv om mange andre gjør det, så er en av de viktige utfordringene her, det er at vi må være åpne med de forutsetningene vi legger til grunn for det. Sånn at vi vet faktisk hva er det vi tenker på når vi snakker om hvor mye energi vi skal bruke, og hvordan vi skal produsere den, så må vi faktisk vite litt mer om bakgrunnen for dette. Og det er mange, flere representanter her fra bedrifter som driver med å lage egne fremskrivninger. NVE gjør det, Statnett gjør det, DNV gjør det, Prosess 21 har gjort et arbeid, vi på IFE jobber med det. De politiske partiene har også politikk, og det inngår en del av partiprogrammene, og Miljødirektoratet jobber med dette, så vi er mange. Men mange av de fokuserer mest på bruk av kraft, og hvordan kraftforbruket skal utvikles fremover. De grå søylene her, de viser på en måte statistikken, hvor bruker vi faktisk nå strøm til. Og da kommer det veldig tydelig fram at det vi bruker mest strøm til er bygg og industri, men at vi innenfor byggsektoren, så viser de fargede søylene og noen eksempler på fremskrivninger, er at vi skal faktisk ikke bruke noe særlig mer energi eller kraft, faktisk litt mindre, til bygg. Men vi alle er på en måte enige om at det er andre sektorer hvor det blir en stor vekst. Så selv om vi de siste 30 årene har brukt mindre energi til industri, så er alle enige om at vi de neste 30 årene skal bruke mye kraft i industrien. Og det er mange grunner til at alle er enige om det, og en grunn er at vi faktisk må bygge om systemene våre til å få verdiskapning i andre sektorer, etter hvert som petroleumssektoren bygges ned. Så skal vi bruke kraft i hydrogen, og vi skal bruke kraft i transportsektoren. I FME Entrans har vi jobbet både teknologer og samfunnsforskere sammen med å utvikle 4 sosiotekniske scenarier for hvordan fremtiden kan se ut. Og det er 2 akser. En som går på teknologisk endring, altså lav eller høy teknologisk endring, og en akse som går på samfunnsendring eller sosial endring, og at institusjoner endrer seg i samfunnet.
Man kan se for seg at man har lav begge deler, både lav teknologisk endring og lav samfunnsendring, som kanskje er det vi liksom driver med det vanlige, egentlig. Litt sånn trygt nedi, og hva blir det egentlig? Høyre hjørne. Eller at vi har en kraftig teknologisk endring, uten at vi gjør så mange endringer i samfunnet vårt, men vi gjør mye med hjelp fra Forskningsrådet, for eksempel, at vi får støtte til å virkelig jobbe med teknologiutvikling og kan endre samfunnet vårt med teknologi, men uten at vi endrer måten vi lever på. Den andre løsningen er på en måte vi kan også endre samfunnet ved å gjøre ting annerledes, at vi kan dele mer, vi kan ha en annen type økonomi som gjør at vi også kan nå klimamål og vi kan leve gode liv uten at vi må bruke like mye ressurser. Så det, vi har prøvd å sette disse tingene i sammenheng. Og den er veldig detaljert, den her. Jeg har den med bare tilfelle noen har lyst til å se mer detaljer etterpå. Men det jeg vil fokusere på nå egentlig, er at energibruksutviklingen blir selvfølgelig forskjellig i de fire fremtidene. Og i den ene med høy teknologisk utvikling og liten samfunnsendring har vi også lagt til grunn at vi kan ha en kjempestor på en måte, vekst i industrien. Og det er også basert på innspill vi har hatt og fått gjennom det arbeidet vi har gjort. At, ja. Så er det andre forutsetninger vi legger til grunn, som er forskjellige for de ulike scenariene. Hvor mye transmisjonskapasitet til utlandet skal vi bygge, eller skal vi ikke bygge? Vi ligger forskjellig, og, og også forskjell på kostnadsutvikling for ulike teknologier. Hvor de selvfølgelig teknologilæringen og kostnadsutviklingen er mye kraftigere i de scenariene hvor vi har en høy teknologiendring. Og i det radikale scenariet øverst, det grønne, ser vi at vi på en måte både har samfunnsendring og teknologiendring. Hvor vi, ja. Og hva skjer da med for det første netto innenlands energibruk til 2050? Ser vi at elforbruket i alle scenarier øker. Det øker selvfølgelig mest der vi har høy teknologilæring og mye industriproduksjon. Det vi også ser er at, vil si det også da, at alle disse analysene er gjort med høye CO2-priser for å få inn at vi skal ha et skifte til lavutslippssamfunnet. Det ligger som en forutsetning for alle analysene. Og da får vi også bruk av mye mer bio for å oppnå disse målene, og i noen scenarier så mye at vi er nødt til å bruke mer enn det vi har av nasjonal tilvekst og må importere biomasse. I det ene scenariet får vi også stor produksjon av blå hydrogen, som Asgeir snakket om, hvor vi bruker naturgass for å produsere blå hydrogen som en eksportvare til Europa. Men selv om vi har lagt inn en høy CO2-pris, får vi også fortsatt bruk av fossil energi i alle scenarier. Og hva så med elforbruket? Statistikken ser dere her. I 2020 brukte vi kanskje sånn ca. 130 TWh. Dette kan øke helt opp til 270 TWh til 2050. I en fremtid med fokus på mye teknologiutvikling, men ingen samfunnsendring. Jeg har lagt inn det nederst her, så dere kan se liksom om samfunnsutviklingen og teknologiendringen er høy eller lav. Det står nederst i figurene. Og elforbruk i industrien øker da også selvfølgelig mest i det scenariet. Vi får mye innslag av hydrogen, og hydrogen til både til transportformål, elforbruk til transport og elproduksjon, eller el som brukes til å produsere hydrogen, som enten går til transport eller til industri, det øker betydelig, og vi kan få så mye som 75 TWh i det teknologioptimistiske scenariet. Og hva så med den norske kraftproduksjonen?
Dette er jo avhengig av noen av de analysene som Asgeir allerede har referert til, for vi trenger jo europeiske kraftpriser for å si noe om hvor mye skal vi produsere i Norge. Vi dekker ikke nødvendigvis bare vårt eget forbruk, men vi bidrar også med eksport av kraft. Det vi ser i våre analyser er ikke veldig mye økt vannkraftproduksjon, selv om den øker noe i alle scenarier, så er det forholdsvis lite. Men både landbasert vindkraft og spesielt offshore vindkraft kommer i betydelig grad i de to scenariene med høy teknologilæring. Mens i de scenariene med liten samfunnsendring så ser vi lite landbasert vindkraft egentlig. Ikke veldig mye mer enn det vi allerede har. Så det betyr at i de scenariene er det lite aksept for å bygge vind på land. Solkraft kommer også til å spille en rolle i det norske kraftsystemet fremover. Kanskje ikke så betydelig som vi ser i noen av de store rapportene som kommer med potensialer som kan vise at vi har like stort potensial for solkraft som vi har for vannkraft. Det var en rapport som ble presentert for ikke så veldig lenge siden. Men det som i hvert fall er teknoøkonomisk lønnsomt å bygge, og som kan bygges nært forbruker, er i størrelsesorden 15-20 TWh, og det kan gi et betydelig bidrag lokalt, som vi ikke skal se smått på. Og så er det utslippene, da. Hvordan følger de her? Analysen er gjort med en høy CO2-pris, og det blir selvfølgelig da utfasing av de teknologiene som slipper ut mye CO2. Da lønner det seg å investere i utslippsfrie teknologier. For sjøtransport er det vanskeligere å avkarbonisere enn veitransport, så det kommer til å gå saktere, og det ser vi, det vet vi. Og industrien har fortsatt prosesser hvor det er krevende å dekarbonisere. Det krever at vi utvikler flere teknologier, og at de tas i bruk, og at vi får kostnadene ned. Og så vil jeg vise til også at skal vi produsere blå hydrogen, og selv om vi bruker CCS, så er det betydelige utslipp knyttet til det. Så de må kompenseres på andre måter. Vi blir ikke helt kvitt utslipp hvis vi skal produsere blå hydrogen, uten at vi får negativ utslippet fra et annet sted. Så dette er ting vi nå jobber med. Dette er pågående arbeid. Vi skal jobbe mer med å definere hvordan energibehov i ulike sektorer utvikles, for å kunne nettopp beregne bedre i de ulike scenariene, både hvilke energiteknologier det er lønnsomt å bruke, og hvilke energibærere vi skal bruke. Og kunne analysere effekten av klimatiltak. Og så har jeg lyst til å si at vi selvfølgelig ønsker innspill, vi ønsker å ha en åpenhet knyttet til dette, for å kunne, sånn at alle kan bruke de samme forutsetningene og de samme resultatene, sånn at man kan, at det ikke skal være noe hemmelighet hva som ligger til grunn når man gjør disse type analyser. Og så vil jeg si at selv om det heter som energibruksutvikling, det høres ut som det er noe som bare skjer, men det er faktisk noe vi gjør. Det er noe vi bestemmer oss for, om vi vil satse på teknologiutvikling, om vi vil satse på grønn industri, så må vi gjøre det. Det er ikke noe som bare skjer av seg selv, og det synes jeg er litt skummelt med alle sånne kurver som bare går ned. CO2-utslipp for eksempel, de går ikke bare ned uten at vi velger å satse på det og gjøre det. Og det tror jeg er utrolig viktig at alle tar med seg. At det her kreves det handling, enten vi skal ha teknologiendring, samfunnsendring eller begge deler. Ja. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk. Du ble veldig tydelig på slutten der, synes jeg. Det er bra. Kari sa til meg at hvis jeg snakker veldig lenge, så er det jo kanskje ikke tid til spørsmål. Og det klarte du, din luring. Men nå skal jeg se hvis salen er liksom veldig sånn, har lyst til å stille et spørsmål, så skal de få lov til det, for du dukker ikke opp igjen etterpå. Nemlig. Nei. Mens du gjør det, det du viser er at uansett utviklingen så kommer vi jo til å ha et større strømbehov fremover. Ja. Og det betyr jo at hvis vi ikke skal importere strøm til høye priser, så må vi jo også produsere den selv. Og så nevnte du i en halv setning dette med at det har kommet en rapport som tilsier at solkraftpotensialet også i Norge faktisk kan bli like stort som vannkraften.
virker ikke som du trodde helt på det. Nei, altså det er et teknisk potensial, men det er jo ikke et teknoøkonomisk potensial. Nei, sant, for det var det jeg egentlig ville frem til. Hva slags forutsetninger er det man tar utgangspunkt i? Er det da å se på hva som er fysisk mulig, eller hva som er økonomisk lønnsomt? De resultatene vi har presentert er det som er økonomisk lønnsomt. Ja, samfunnsøkonomisk. Ja. Ja. Da var det et spørsmål. Katrine Willer, forskningsrådet. Når du sier samfunnsendring, hva legger du i det? Nei, det gjelder for eksempel at vi... Kan jeg egentlig ta et eksempel med bil, da? At ikke hver nordmann eier sin egen bil, men at vi deler bil, at vi kjører mer kollektivt. Det vil jeg si er en samfunnsendring. I mindre grad enn at vi bare bytter ut den bilen vi har med en elbil, og gjør akkurat sånn som vi alltid har gjort. Litt oppfølger der. Oppfølgingsspørsmål, da. Avgifter. Dere må gjøre noen vurderinger av hva dere skal... Hva dere har lagt inn i modellen, altså på alle nivåer, også avgifter for eksempel, reguleringer. Ja da, og det ligger inne, og det ligger også inne på en måte at man etterspør færre varer, altså det er en samfunnsendring, at vi gjenbruker klær i stedet for at vi kjøper nye, og avgiftsnivå. Og alt dette ligger jo inne, kunne ikke gå inn på alle ting, men altså rentesatser for, altså diskonteringsrente er jo en viktig ting for eksempel, så det ligger jo forskjell i de ulike scenariene. Og alle forutsetningene dere har, de ligger også åpent tilgjengelig for de som er interessert i det. Ja. Ja. Det er noe av det som jeg synes er viktig. Ja. Ja. Var det noen flere spørsmål da? Nei? Da sier vi tusen takk til Kari Esperien fra IFE. Og nå, folkens, så skal vi rette søkelyset mot energimarkedet og markedsdesign, et tema som ble vist behørig oppmerksomhet, kan man si, i den andre workshopen i serien. Men det er jo ikke mindre aktuelt nå, for å si det sånn. I strømprisdebatten i det siste så har vi hørt argumenter både for og imot makspris og en regjering som vil ha flere fastprisavtaler inn i kraftsystemet. Men hva er nå egentlig fordelene og ulempene ved slike og andre måter å styre prisutviklingen på? Og hva er den optimale innretningen i fremtidens energimarked? Og ikke minst, kan markedet sikre ren energi til alle? Det er noe av det som Mette Helene Bjørndal forsker på. Hun er professor ved Norges Handelshøyskole, NHH, og er tilknyttet. Hun også faktisk FME en trans. Og nå ser dere at hun står klart for å dele sin kunnskap med oss. Så gi nå en applaus, Mette Bjørndal. Tusen takk for det. Mikrofonen virker, høres det ut som, så det er bra. Ja, forsker på rettferdig fordeling, det kan jeg ikke si at det gjør, men jeg forsker på prising og prisdannelse i kraftmarkeder. Og Asger, han har på en måte tatt litt opp en av de tingene jeg kikker mye på, og det er prisområder og nodepris og zonepris og alle de tingene der. Det kommer jeg faktisk ikke til å snakke om nå. Jeg kommer til å konsentrere meg litt om det her med marginalkostnadsprising. Så i 2020 og 2021-2022 så har vi jo sett prisnivåer som vi aldri har sett før. Vi har sett prisvariasjoner som vi aldri har sett før. Vi begynte med under 10 øre kilowattimen i 2020, og så kom knapphetene på gass, så gassprisene økte, og det er på en måte hovedforklaringen på den elprisen som vi har sett i 2021 og 2022. Men det hjalp selvfølgelig ikke at det var lite vann i sør og mye vann i nord, så fikk vi i tillegg de her enorme prisforskjellene innad i Norge. Og siden vi da er i Norge, sånn at vi har jo ikke fast pris, vi var bare 4% av befolkningen som hadde, altså husholdningene som hadde fast pris, ikke på industri og næring da, men husholdningene som hadde fast pris når prisene begynte å stige, så slår det jo rett inn, sant, i privatøkonomien. Sant? Den effekten, den er ikke kommet alle steder i Europa enda, ikke fullt ut i hvert fall, men vi fikk den med en gang. Og da er det jo sånn at når det blir så dyrt, så det er nå, så er det noen som kan tåle den prisøkningen, og så er det andre som ikke kan tåle den. Og når vi hører om husholdninger som må velge mellom å spise middag eller å slå på ovnen i stuen, så ser vi at dette går ikke. Sånn kan ikke vi ha det.
Og så er det selvfølgelig mange forslag, men da skal jeg starte litt med å se på fordeler og ulemper med det her marginalkostnadsprisingen. Det har blitt, jeg tror jeg har fått litt sånn dårlig rykte på seg nå, men ok, det er noe liksom basismodell vår da, sant, i økonomi. Det er det som på en måte gir den effektive tilpasningen. Og tross alt, økonomi handler om faktisk om å gjøre ting effektivt. Litt grann om alternativer, og det betyr har vært litt snakk om å bruke gjennomsnittskostnader eller gjennomsnittlig egentlig budpriser, kan vi si, men kommer tilbake inn til det. Litt om makspris, litt om fastpris og litt om toprissystem eller tomarkedssystem. Også til slutt litt om hva slags krav energiomstillingen har til fremtidens markedsdesign. Og veldig mye av dette er spørsmål, for vi vet det faktisk ikke. Vi vet ikke helt hvordan vi skal løse dette. Og dette er både gamle problemer, problemer som vi vet har vært der, men også som på en måte har tatt en litt ny retning, tror jeg vi kan si. Så når det gjelder kraftproduksjon, så har vi veldig mange forskjellige teknologier. Og det som er litt spesielt er at de har veldig ulike kostnader, og de har også veldig ulik kostnadsstruktur. Så i den figuren på høyresiden her, så har jeg tatt en oversikt over såkalt levelized cost of energy fra NVE. Levelized cost of energy, det er en slags gjennomsnittskostnad. Jeg har litt sånn problemer med seg, men det er i hvert fall litt sånn interessante tall da. Og det dere ser her, det er jo det at ja, kostnadene, de varierer temmelig mye mellom ulike typer produksjonsteknologier. Det er vannkraft, vindkraft, solkraft og forskjellige typer termisk produksjon. Og de består også av litt ulike ting, så det er ikke bare nivåer, men også kostnadsstrukturene. Så vi ser her borte på det som er fornybart, så er det veldig høy andel med investeringskostnader. Og til og med de drifts- og vedlikeholdskostnadene som en har, består i veldig stor grad av faste kostnader. Så det betyr at selv om flytende havvind er veldig dyrt, så er likevel marginalkostnaden ganske liten. Og tilsvarende på en del av de andre teknologiene. Og det betyr jo at sånn, kostnaden ved å produsere en enhet ekstra når du allerede har investert, den er veldig liten. Sånn, og det er derfor også ny fornybar gjerne tilbyr en pris like null når de skal tilby sin produksjon til markedet, og kan til og med tilby negativ pris hvis de får subsidier. Og det har vi jo hatt over mange år. Og så har vi da borte her så har vi de fossile som har mye større innslag av brensel og utslipp, som er i større grad variable kostnader, og vil da ha en mye høyere marginal kostnad. Så det som er relevant for prisdannelsen, det er jo ikke disse gjennomsnittskostnadene. Disse gjennomsnittskostnadene er jo interessante i forhold til hva som er interessant å investere i fremover. Men når det gjelder den kortsiktige prisdannelsen, og prisdannelsen den skjer på kort sikt, så er det faktisk den marginalkostnaden som er relevant. Og i en sånn, ja, det som kalles for en sånn merit order-kurve, så sorterer vi typisk teknologiene fra lav pris til høy pris. Og for et termisk system så kan det se ut omtrent sånn som den figuren på høyresiden her. Vi har ny fornybar og kjernekraft her nede, veldig lave marginalkostnader. Og så er det kull, og så kommer gass, og så kommer olje, og for tiden så har gass har plassert seg langt oppi, langt over olje. Så vi, Asger snakket om vi har nok gass i verden, det ser ikke sånn ut, men det betyr jo egentlig også at de gassprisene som vi ser i dag, som har vært oppi kanskje 5-6 ganger prisen på olje, sånn ekvivalent, det kan ikke være bærekraftig heller, så det er et tidsspørsmål før det vil måtte endre seg. Men det som da skjer her da, er jo også at ja, vi har denne tilbudskurven da, med denne merit order-kurven. Og som vi vet, vi har vannkraft for tiden som befinner seg både her nede og her oppe.
avhengig av hva det er som er alternativverdien. Sant? Hva, i vannkraftproduksjon så er det her med alternativkostnad, det er en utrolig viktig del. Det er ikke bare viktig for kraftselskapet, men det er faktisk viktig for hele nasjonen at vannkraftprodusentene disponerer vannet sitt på en fornuftig måte og produserer når vannet har høyest verdi. Så i tillegg så er det i den type termiske systemer så er det også en del andre kostnader som er relevante på kort sikt. Det kan være en del faste kostnader knyttet til å starte opp og stenge ned, og en god del restriksjoner knyttet til både maksimums- og minimumsproduksjon faktisk. Og i alle fall disse faste kostnadene i et sånt type marked som vi har, der vi kun priser energi, så må vi huske på det at den prisen som etableres, den skal jo ikke dekke bare de marginalkostnadene. Den skal jo også dekke de faste kostnadene. Så det må vi huske på. Så da ser vi jo også det at avhengig av hvor stor etterspørsel er, så vil vi også få veldig, veldig ulike priser over tid. Så har det vært snakk om en del alternativer da, til å bruke marginalkostnadsprisingen. Og en ting er jo det at hvis vi ser at prisene er her oppe, så er jo det sånn at disse som ligger her nede tilsynelatende tjener veldig godt. Sånn? Da må vi for det første huske på det, at de skal ha dekket sine faste kostnader. Et alternativ er jo at de hadde i stedet fått betalt i henhold til sine bud. Det kan jo virke som en kjempegod løsning, sant? Men da må vi for det første finne en annen måte å dekke de faste kostnadene på. Og så må vi ta hensyn til insentivene. Kommer de her nede til å tilby til denne prisen hvis de vet at den marginale enheten er verdt så mye? Ja, sannsynligvis ikke. Så selv om du bruker en sånn type pay as bid, som på en måte kunne ha gitt en slags gjennomsnittspris til forbrukeren for produksjon, så er det slett ikke sikkert at denne tilbudskurven hadde sett ut sånn som han gjør her. Så det her med å bruke en slags sånn gjennomsnittskostnad, som der du på en måte ser på hvert eneste tilbud og bruker en sånn pay-as-bid-variant. For det første så må du kanskje regulere noe sånn. Du må jo ha en slags mekanisme der du på en måte kjøper inn basert på den tilbudskurven, og så skal du på en måte fordele den kostnaden ut på kundene. Og det kan ikke du gjøre sånn som vi gjør i dag, for eksempel. Så da må vi jo eventuelt ta en sånn her statsstrøm eller et eller annet sånt, som skal kjøpe inn for alle sammen, og så fordele det ut igjen. Og insentivene har jo vært litt ute, snakket litt om allerede. Makspris høres ut som en kjempegrei løsning, veldig tilforlatelig. Men hvis du skal gjøre dette i praksis, så kommer du til å få litt... da må det i hvert fall en del spørsmål som må avklares. For eksempel, hvem er det som skal være underlagt makspris? Er det strømleverandørene? Det var en sånn høringsuttalelse fra Konkurransetilsynet som så ut som at det var strømleverandørene som skulle ha makspris. Men det ville jo være styrt konkurs, for de må jo kjøpe strømmen et eller annet sted, og de bryr oss ikke nødvendigvis om den maksprisen, og det har vært prøvd før. Bare les om California 2000-2001. Det er ikke en god løsning, for å si det sånn. Så har vi krav til produsentenes bud. Ja, det er ikke sikkert at det blir noe lavere pris i det hele tatt, fordi at da kommer vi i hvert fall til å eksportere kraft hvis du får en makspris på det budet du kan levere, eller så må du redusere volumet, og da er vi egentlig like langt. Og så er det kanskje da en variant av strømstøtteordningen. Det er jo flere partier som har tatt til orde for å få en lav pris på de første 1000 kWh, og så blir det høyere etter hvert. Og det er kanskje en variant som går an å tenke seg. Det vil jo være et slags sånn toprissystem. Og fordelen med det fra oss økonomer, det er jo det at da kan vi få marginalkostnad på siste kWh. Og det liker vi. Og så er det da imellom her så har vi fast pris. Hva er det som gjør at ikke flere som vil ha fast pris? Skal vi subsidiere den?
eller skal vi kunne bruke fastpris i dagens system? Det går an å tenke seg. Det er en del ting knyttet til skattesystem som kanskje er i ferd med å forandre seg. Regnskapsregler for de som prissikrer seg. Marginkrav hos de her finansielle børsene, som gjør at det kanskje er noen barriere her. Og så er det jo oss kundene da. Vi har ikke fastpriskontrakter, og vi har heller ikke fastrenter på lånet vårt. Så det er noe med nordmenn og det her med å ta litt risiko på disse områdene her. Det finnes noen forslag om to markeder. Skille mellom det som er uregulerbart, priser basert på LCOE og regulerbart. Det er ikke så lett å skille egentlig. Og hva skjer når den der uregulerte faktisk blir dyrere enn den balansegreien? Ja, litt skeptisk, men ok, kanskje interessant. Strømstøtten synes jeg har fungert bra. Kanskje litt høyt maksbeløp, men, eller maksvolum, sånn at det påvirker den marginale tilpasningen, men det er fortsatt lønnsomt å bruke strøm når det er billig. Så det er bra. Og så har du kommet frem i VG nå at de som tjener mest, de bruker mest strøm og vil dermed også ta størsteparten ut av denne strømstøtten. Så hva er den nye normalen? Det er til spørsmålet fremover. Vi har kabler og prissmitte. Hva med ny fornybar produksjon som vi trenger, økt etterspørsel, grønn skifte, hvordan kan vi håndtere ren energi til alle? Jeg tenker det er en del ting knyttet til forbruksfleksibilitet og kontrakter, her trenger vi innovasjon. Og samtidig så er det utrolig viktig å beholde insentivene til å spare strøm når det er nødvendig. Og kanskje må vi prøve å gjøre energieffektivisering enklere. Det er snakk om mer detaljert prising eller mer regulering. Vi kan tenke oss en mer sentralisert prisdannelse, der vi må prise mer detaljert. Vi må ta hensyn til både usikkerhet og oppstart og vannkraftdynamikk og alt mulig. Og så er det dette med mer desentralisert. Kanskje vi kan bruke mer lokale markeder og forbruksfleksibilitet. Så dette trenger vi også kapasitetsmarkeder. Eller vil batterier og inklusive vannkraft og hydrogen løse det som kalles for the missing money problem, at prisene ikke kan forsvare det det koster å få ny kapasitet. Og alt dette vil påvirke prisene. Og fordeling. Takk skal du ha. Du måtte forte deg litt på slutten der. Ja, jeg måtte det, for du satt der med den fingeren. Sant, med den liksom. Fingeren, det er jo nesten umulig oppgave, dette her, å skulle sammenfatte ja. Ting som har pågått over hele våren og sommeren og tidlig høst, i såpass kort. Men hvis du skal veldig kort si to slider tilbake, hva slags prissystem er det egentlig som fungerer best, og utifra et sånt rettferdighetsperspektiv? Altså jeg mener jo det at hvis vi hadde klart en sånn type strømstøtte der du hadde hatt en mer en sånn type bunnfradrag, det er i hvert fall rent sånn økonomisk en god løsning. Knut Einar, du har jo foreslått en veldig fin sånn utdeling av grunnrente. God idé. Og det er i hvert fall sånn, både rettferdighetsmessig, mener jeg det er en bedre løsning. Nå viser jo disse tallene fra VG at det faktisk er en sammenheng mellom hvor mye midler du disponerer i husholdningen og hvor mye strøm du bruker. De som bruker minst, det er også de som har minst å rutte med. Det er ikke så overraskende, kanskje? Nei, det er kanskje ikke så overraskende, men samtidig så er det jo det. Får du sånn type bunnfradrag med en fast støtte til alle, så vil det også monne mest for de som bruker minst. Mm. Da har vi to kjappe spørsmål. Vi skal ha en pause også, men vi hadde jo egentlig en pause innledningsvis, så jeg er ikke så engstelig for lengden på den pausen nå. Vær så god. Torla Masing igjen. Jeg lurer på, hvorfor nevner du ikke Nordpol og Eufemia? Eufemia er jo den algoritmen som alle europeiske land samarbeider om, og vi har skrevet traktater hvor vi høytidelig er med i disse tingene. Og Eufemia er meget interessant for oss ingeniører, fordi det er lineær programmering, det er en børs hvor det tilbudet etterspørsel kommer inn. Hvor stor kapasitet har alle disse kraftoverføringskablene? Og alt dette her er svært lite. Det eneste et land kan gjøre, det er å forandre på måten de tilbyr
strøm og produserer til markedet, og hvor mye strøm de har bruk for. Og det er det som bestemmer prisdannelsen. Mm. Og alt, veldig mye av det som vi diskuterer handler om politiske tilbakebetalinger etter at handelen er gjort på Nordpol. Mm. Jeg er ikke uenig i det, og Eufemia er jo egentlig bare, gjør jo bare en sånn beregning som dette. Her har jeg ikke tatt med flaskehalser. Men Eufemia, det er en utvidelse av Nordpol. Det er akkurat samme system som Nordpol har brukt i alle år. Det var vi som startet det. Vi startet det, og det har utvidet seg gradvis, litt etter litt. Og over tid så har det har jo gitt oss et effektivt marked. Det tror jeg er vanskelig å si noe annet, egentlig. Og så har vi da de høye prisene som vi har hatt de siste par årene, som tror jeg må kunne si skyldes en helt spesiell situasjon, og det drives i all hovedsak ut av de gassprisene. Så jeg vet ikke hva du er ute etter, om du er, altså det er gode samfunnsøkonomiske prinsipper som ligger bak Eufemia, og for tiden så gir det oss resultater som er på en måte, altså de er uakseptable, sant? I hvert fall for enkelte grupper så er det uakseptable priser, sånn som det er nå. Vi har muligheten, fordi at vi tjener så enormt mye på både strøm og på gass og på alt mulig i Norge, til å gjøre en sånn omfordeling. Og jeg tenker det er den pragmatiske måten å gjøre det på i dag. Da skal man ta to kjappe spørsmål til. Da er det deg først, og så vet andre setter på. Ja, Jon Grue, Universitetet i Oslo. På et møte om energi for 10 år siden, i dette rommet, så var en veldig viktig dimensjon, det var kraft og kraftpris til industrien, ikke primært husholdningene, den største andelen. Og det som var da et veldig sterkt anliggende, det var at den beste bruken av strømmen, det var å bruke den her hjemme og til da den kraftkrevende industrien. Det var et fortrinn for Norge. Det var det ene som ble lagt frem, og det andre, det var fra industrien selv, det var forutsigbare kraftpriser som en sånn grunnleggende verdi for nettopp industrien. Det har de jo fortsatt. Så det er kanskje ikke tema passende her, men allikevel kan du kommentere det. Ja, altså, det er jo et politisk spørsmål i hvilken grad du skal subsidiere både husholdninger og industri, etter min mening. Og hvis en velger å subsidiere industri med å gi lave kraftpriser, ja, så det er en måte å bruke samfunnets ressurser på. Det er fortsatt mye industri som kjøper kraft på fastpriskontrakter, mange flere enn husholdningene. Men kanskje vi trenger en mer sånn gjennomgang av hva slags type fastpriskontrakter vi skal kunne tilby, og hva som eventuelt er barrierene. Men det er viktig å ha spotprisen, for det er spotprisen som skal sørge for balanse fra time til time, i tillegg til de kortsiktige markedene, der det også er stor utvikling for tiden med europeiske handelsplattformer og så videre. Men så, vi kan ikke glemme hva slags produkt vi har. Vi har et produkt der det må være balanse til enhver tid, og det er ekstremt krevende. I tillegg til at tilbudet skal være like etterspørsel, så skal vi overholde alle begrensninger i systemet. Overbelaster vi ledninger, så blir de ødelagt. Det blir ikke bare kø, de blir faktisk ødelagt. Så kan du tenke deg hvis du skal styre trafikken, og så faller broen ned hvis det blir kø på broen. Sant? Altså, det er krevende, altså. Og det er det som også kanskje gjør at det er litt sånn vanskelig å diskutere sånn enkelt, tilsynelatende enkle endringer, for de griper på en måte inn i hele det fysiske systemet også, som vi på en måte vi blir nødt for å respektere. Da. Siste spørsmål. Ja, Anders Hellebrøy, Universitetet i Oslo. Det er interessant med denne merit-kurven. Hvis vi nå tenker oss 20 år frem i tid, og Europa er 90% fornybar, og gassandelen, den høye, er bare 5%. Hvordan setter du prisen, og hva blir prisen da? Mm.
Altså då vill vi ju, alltså det är ju det vi har tänkt oss. Det är ju det scenariet vi har tänkt mest på, sant? Att du får långa perioder med väldigt låga priser och kanske till och med negativa priser. Och så må du på något sätt ha de högprisperioderna som gör att eller som får och få gassen in och där och de priserna var så höga att de faktiskt kan ha lönsamhet. Och då är vi ju inne på detta med kapacitetsmarknader. Är det tillräckligt att handla bara energi eller vill inte prisen bli hög nog till att de teknologierna som vi trenger för att balansera systemet faktiskt får nok intäkter? Det är egentligen det vi har varit mest rädd för. Sant? Och så kommer vi in nu är ju allt lönsamt. Så ja. Men det du då säger är att hvis det är ett 100% förnybar, hur sätter du då prisen? Ja, då må vi tänka nytt alltså. Men det är därför jag säger det att kanske batterier löser detta. Ja. Sant? För att batterierna, det är som vattenkraften, då får vi alternativkostnader och då får vi kanske den prisen som vi trenger. Så och med batterier så menar jag både vattenkraft och egentligen batterier och hydrogen. Lägger du flexibilitet i det eller? Ja, jo, men flexibilitet då är ju alltså det är ju det och tillby flexibilitet är ju också en måte att få intäkter på. Ja. Mette Bjørndal, tusen takk skal du ha. Det er komplekst, men engasjerende. Så takk skal du ha. Applaus til deg. Om ikke så alt for lenge, så skal vi gå videre på dette med rettferdigheten i omstillingen. Men før det så skal vi ta og unne oss en bitteliten pause. Folkens, vi skal holde oss i energimarkedet en liten stund til, men nå skal vi ta opp oss noen andre briller og se på en del av omstillingen som vi kanskje ikke tenker så mye på vanligvis. Vi skal se på det sosiale aspektet. Den menneskelige faktoren i mange fasetter. Energifattigdom er en sånn fasett, og hvis alle nå kan sette seg, så hadde det vært kjempefint. Kan dere sette dere, folkens, så får vi fortsette. Bra. Jo, jeg sier at vi skal nå se på det sosiale aspektet, på den menneskelige faktoren i mange fasetter. Energifattigdom er en slik fasett, inkluderende prosesser en annen. Dette og mer til skal vi nå få et lite innblikk i, når jeg overlater scenen til Tor Håkon Jackson Inderberg. Han er forsker ved Fridtjof Nansens institutt og tilknyttet FME Include, som forsker på hvordan man kan skape et lavutslippssamfunn gjennom en energiomstilling som er sosialt rettferdig og inkluderende. Og da kan jo et sentralt spørsmål være, hvis folk opplever omstillingen som urettferdig, kan de da hindre at den blir gjennomført? Får vi se om vi får svar på det eller andre ting. Ta godt imot Tor Håkon Inderberg. Takk for det, og takk for invitasjonen til å komme hit. Det er jo en liten, sånn, liten utfordring å prøve å bidra på vegne av FME Include om hva vi driver med på disse såkalte sosiale faktorene. Men jeg skal prøve å gi et lite innblikk i noe av det arbeidet vi holder på med i hvert fall. Og da vil vi se på, jeg skal snakke litt om inkluderende omstilling, og da gir dere noen eksempler på sosiale faktorer, på hvordan det kan gå og hvordan det kan påvirke omstillingen i seg selv. Så i den forstand så kan dere tenke på oss som at vi studerer på en måte hår i suppa, for vi fokuserer jo litt på disse tingene som, altså konsekvensene når ting endrer seg, og hvordan det kan slå tilbake og påvirke omstillingen. Så hvis det er to ting dere skal huske på fra det her, så er det de to. Jeg kommer tilbake til de selvfølgelig. Utgangspunktet er jo denne omstillingsprosessen, og dere kjenner sikkert denne figuren her også, at når vi skal endre oss og omstille energisystemet og kraftsystemet, så er det en del ting vi må slutte å gjøre, og så er det en del ting vi må gjøre annerledes. Det som vi ofte beskriver som sosiotekniske systemer, er jo akkurat dette med at det er både mennesker og grupper som gjør ting, har interesser i ting, og som blir sterkt påvirket av denne omstillingen. Så det betyr at alle disse aktørene overalt i hele systemet må gjøre andre ting, eller slutte å gjøre det de gjør. Det skjer ikke uten friksjon, og det har stor betydning. Så samtidig som det, så må vi tenke på omstillingen, ikke som omstillingen, det er ikke én omstilling vi snakker om her, men vi snakker egentlig om ganske mange omstillinger når vi snakker om avkarbonisering og kutte utslipp.
Vi snakker også om kanskje hovedstrategien til norske myndigheter, som jo elektrifisering. Vi snakker samtidig om en digitalisering av kraftsystemet. Vi snakker om diversifisering av energibær og nye teknologier. Vi snakker om en desentralisering i mange tilfeller. Og vi snakker også om en pågående EU-integrasjon, som også ganske eksplosiv politisk. Så til sammen så blir jo dette ganske komplekst bilde, men det betyr jo også samtidig da, at når alle aktørene blir påvirket av det, alle aktørene som involvert i det store bildet på de forskjellige stedene, som blir påvirket av dette her, da må vi også forstå litt om hva som skjer under der. Så det to ting jeg mener med sosiale faktorer som vi holder på med, inkludert sånn helt overordnet. Det ene det at de sosiale konsekvensene av de aktørene som blir berørt, de viktige i seg selv. De har i noen sammenhenger konsekvenser som ikke helt greie, og som vi må håndtere på forskjellige måter. Men det også da, nummer to jo sosiale faktorer som kan direkte hemme eller påvirke selve omstillingsprosessene som foregår. Så de har også en feedback eller en konsekvens for omstillingen. I det videre nå så skal jeg ikke gå videre på det helt sånn overordnet, men jeg vil prøve å gi dere to eksempler på hvordan dette her kan foregå, hvordan slags utslag det kan få. Det ene på energifattigdom, og det andre eksempelet jeg skal snakke om, det kommunenes endring i kommunal holdning til vindkraft. Når det gjelder energifattigdom i Norge, så det noe som vi ikke har drivet noe særlig med. Det et veldig ukjent fenomen, og det finnes heller ikke så veldig mye om det. Men vi kan i hvert fall forstå det som en husholdningsmanglende evne til å benytte seg av vanlige energitjenester. Dette en vanlig, generell definisjon på energifattigdom. Den kan måles gjerne objektivt, som vi bruker i statistikk, eller så kan vi måle det subjektivt, gjerne gjennom selvrapportering eller opplevd situasjon, og det har forskjellige formål og kan brukes på forskjellige måter, men begge måtene måler på har sine utfordringer. Det vi vet at energifattigdom, de som befinner seg i en energifattig situasjon, det har store sosiale konsekvenser, og her snakker vi om eksempler som etterbrukt i stad. Det at det husholdninger i Norge som må velge mellom å lage mat eller oppvarme huset mer. De så sosialt marginaliserte at de kanskje ikke inviterer andre hjem, fordi det flaut, det mye skam knyttet til det her. De marginalisert på boligmarkedet, de gjerne leietakere. Det ganske mye sånne alvorlige aspekter som knyttet til fenomenet energifattigdom. Men vi vet ikke hvor mange de i Norge. SSB har presentert et tall for noen år siden at det 1%, kanskje cirka, som har slitet med å betale regningen. Dette før prisøkningene. På figuren dere ser her fra Eurostat, så har Norge 2,7%, som det samme av husholdningene. Det kan fort være flere, og det vi vet at det stor sannsynlighet, eller helt sikkert, mer eller mindre, at det blitt flere av de som følger av den situasjonen som vi har nå. Så hva det Norge har gjort, eller hva gjøres i Norge? Det svært lite. Norge har aldri kartlagt energifattig på en ordentlig måte. Det finnes ingen offisiell definisjon av energifattigdom i Norge. Det finnes det i hele resten av Europa. Vi vet ikke helt hvem de og vi vet heller ikke hvordan de best kan hjelpes. Gjennom noe av det innledende arbeidet vi har gjort, så vet vi at virkemidlene ser i hvert fall ut til å fungere dårlig og være lite treffsikre. Bostøtten blir stadig snakket om i denne sammenhengen her. De som vi har intervjuet, som faller i denne kategorien energifattige, har ikke fått bostøtte. Det treffer ikke de. Vi tror også at energifattigdom har potensialet til å påvirke oppslutning om energistillingen, men dette skal vi forske mer på. Det holder vi på med, så det vi usikre. Men jeg kan jo bare nevne lignende eksempler på gule vester, bompengeopprør, vindkraftopprør, sånne stikkord, så skjønner dere i hvert fall hva jeg mener med det. Men eksempelet her egentlig mest myntet på argumentet om at dette utfordringer som kan knyttes til energiomstillingen, som må håndteres på en bedre måte enn i dag, så vi fokuserer på konsekvensene i seg selv. Det andre eksempelet jeg lovte dere, det egentlig vindkraft og kommunenes holdning til vindkraft og hvordan den har endret seg. Hvorfor det viktig? Jo, hovedgrunnen til at det viktig jo at kommuner
har fungert som en egentlig en uformell vetomakt i vindkraftkonsesjonssammenheng. Det betyr at det finnes bare ett eksempel i Norge på et vindkraftanlegg som har fått konsesjon, som der kommunen har vært tydelig imot. Så det betyr at kommunens rolle er helt sentral og kjempeviktig i den sammenhengen her. De pilene som dere ser på grafen, de illustrerer egentlig bare noen politikkpunkter der vi kjenner igjen kanskje de som er... Dere har helt sikkert sett lignende grafer som dette her før, med installert vindkrafteffekt i Norge på årlig basis. Den lysegrønne er totalt installert, og den andre er kumulativt, så det... Unnskyld, omvendt. Så da ser vi da, når vindkraftopprøret fant sted, så dalte installasjonene betydelig. Så vi har det grønne sertifikaten i 2012. 2016 så begynner dette å slå inn, samtidig som vi får en endring i skattesystemet for vindkraft, avskrivningsreglene. Og i den siste pilen, i 2019, kommer nasjonal ramme, og vi får også et lokalvalg som slår inn betydelig, og som da ender opp med... egentlig en kraftig politisk reaksjon, og vi går fra en konkurranse om å være mest mulig for vindkraft i politisk Norge, til å bli mest mulig interessert i å kontrollere det og redusere det på forskjellige måter. Så nasjonal vindkraft blir lagt i skuffen, eller i hvert fall deler av den, som pekte ut disse 13 områdene. Vi fikk vindkraftmeldingen fra den Solberg-regjeringen i sommeren 2020, og så fikk vi Stortingets beslutning som gikk enda mye lenger, og da til syvende og sist legger opp til å inkludere det nye konsesjonssystemet i plan- og bygningsloven, som er egentlig en betydelig endring. Hva var årsaken til dette skiftet i kommunenes holdning? Eksempelet jeg bringer her er en litt sånn voldsom, innholdsrik tabell. Men vi lurte rett og slett på hva er kommunenes erfaring med vindkraft, de som har opplevd vindkraft. Og vi har kodet høringssvar på nasjonale rommet, og det viktigste her er egentlig at vi har skilt det mellom distributiv rettferdighet, eller opplevd distributiv rettferdighet, altså fordeling av kostnad og fordeler for vindkraft fra kommunens perspektiv. Der vi finner, det er egentlig hovedfunnet, det viktigste argumentet for kommunene for å være mot vindkraft er en opplevd urettferdighet i hvordan kostnader og fordeler fordeles mellom kommunene og andre nivåer i Norge. Men det er også en del sånne utfordringer knyttet til prosedural opplevelse av hva slags innflytelse kommunene har hatt på disse prosessene, og også egentlig en opplevelse av mangel på anerkjennelse av kommunenes behov. Så dette er funn som vi håper å publisere etter hvert, så dere får en liten smakebit på det her nå. Men det sier litt om hvor viktig det er å hensynta disse sosiale faktorene, for å kunne, fordi de har potensialet til å påvirke omstillingen på en voldsom måte. Dette er grunnen til at vi på mange måter ikke da har vindkraftutbygging i noe særlig grad i dag. Så bare for å oppsummere litt da, er egentlig sosiale aspekter utglemt i energipolitikken, og vi sier ikke utvetydig ja til det. Det er ikke det vi mener. Men dette må vi ta mer hensyn til, og vi har i hvert fall sterkt behov for å kjenne mer til hva som skjer. De sosiale faktorene er jo egentlig knyttet til alle delene av energisystemet, ikke sant? Som jeg var inne på innledningsvis. Det er ikke bare innenfor vindkraft, det er ikke bare innenfor husholdningene og energifattigdom, men det er alle disse, så dette er to eksempler. Det kan slå ut egentlig hvor som helst, og det er vi nødt til å følge med på. Men det som vi vet er jo at mange av disse aspektene inngår ikke i kost-nytte-regnestykkene som dominerer innenfor kraftsektoren. Vi har jo sett for eksempel utregningen rundt denne fleksible effekttariffen, der det egentlig ikke foreligger noen særlige evalueringer av hvordan husholdningene faktisk ville oppleve det i det hele tatt. Et lite unntak. Så det argumentet vårt er at det er behov for kunnskap om akkurat disse her. Og hvis det er noe dere skal huske på, som jeg startet med, så er det de to tallene her. Vi må unngå de verste sosiale konsekvensene av en energiomstilling, fordi de er uholdbare i seg selv. Men det er også viktig da å sørge for at de ikke blir så kraftige at det blir reelle hindre for en nødvendig omstilling som vi står overfor. Takk for meg. Tusen takk skal du ha.
Takk skal du ha, Tor Håkon. Kjempespennende. Nå bare kikker jeg litt for å se om det noen som har lyst til å stille spørsmål. Der det ett spørsmål bak der. Mens den mikrofonen på vei, det du viste med vindkraftmotstanden jo et reelt eksempel på at manglende sosial aksept faktisk stopper en ønsket politisk utvikling. Ja, det, altså, vi tenker på, med sosial aksept så tenker vi bredere enn bare kommunenes holdning, altså ja. Vi formaliserte gjennom kommunestyrene, men det klart det en tett sammenheng her. Ja. Så kommunene har jo også respondert veldig tydelig på den ganske lokale motstanden som har dukket opp i en del sammenhenger. Det handler det litt om at politikere skal bli gjenvalgt? Ja, det klart det en ikke uvesentlig mekanisme, det klart det. Da et spørsmål fra publikum. Ja. Mitt navn Sten Jensen. Jeg har et lite spørsmål, kanskje litt på kanten. Men når 40% av Norges beste vindareal er styrt av 2-3-4 tusen reineiere, er det tatt med i de sosiale vurderingene som dere gjør? Altså, vi har arbeid som inkluderer samiske hensyn og samiske befolkningers behov. Så det klart, dette jo en viktig del av det her også. Her finnes det jo ikke noe fasitsvar hva som riktig å gjøre i forhold til vindkraftutbygging, nødvendigvis. Bortsett fra en høyesterettsdom, da, som ja, altså, ganske tydelig. Den veldig tydelig, og det, så, men hva som skjer nå i forhold til det, det vet vi jo ikke. Men vi står ikke her og sier at det ene riktig og det andre feil, det kan vi ikke gjøre. Men vi jo nødt til å gå inn i de problemstillingene, tenker jeg, og forstå de bedre, og det må jo være det som er svaret, da. Takk. Pål Lund fra Tekna. Spørsmål. Den vindkraftdiskusjonen var jo på et tidspunkt hvor strømprisen var lav. Nå er strømprisen høy. Hvordan tenker du at det påvirker situasjonen? Og oppslutning kanskje også da, eller? Ja, jeg har jo registrert Marianne Aasen og Cicero sine funn på det, som gjør det er synlig endring allerede i serverne på det. Så, men det er jo helt naturlig å tro at når det gjelder det distributive her, da, så er det jo særlig to ting. Det er jo prisen er viktig for den generelle aksepten, tror jeg, for vindkraft. Det er naturlig å tro. Men så har det jo kommet noen endringer nå i forhold til skattereglene på vindkraft også, helt i går, som grunn til å tro at det vil påvirke ganske betydelig. Men det gjenstår å se litt i forhold til detaljene, hvordan det blir fordelt, og om det kommer da vertskapskommunen til gode, eller om det blir mer flatt fordelt utover til det kommunale nivået, eller hvordan det blir. Det, men i hvert fall hvis det blir overføringer til vertskapskommunen, så er det grunn til å tro at det vil påvirke kommunens holdning vesentlig. Da. Vi har jo spurt kommunene hva, i det gjeldende systemet hva som er årsaken til at de har vært positive til vindkraft, og da har det jo vært en økonomisk aktivitet og eiendomsskatt som har vært hovedpremisse for kommunene i veldig stor grad. Så det er klart tilsvarende ting som det her, men etter deres perspektiv sannsynligvis en mer rettferdig fordeling vil jo endre på det, den tabellen jeg visste, får vi tro. Og da gi mer aksept. Et siste spørsmål. Vi har kun tid til et siste kjapt spørsmål. Ja, tusen takk for et interessant perspektiv, som vi jo har brålært at det er noe vi må ta hensyn til. Sosial aksept er jo, man burde tro at det er basert på demokratiske prinsipper. Det vil si at når flertallet er for, så har man sosial aksept. Men vi ser jo at det ikke er det som er tilfellet. Vi ser at man enkelte miljøer er ganske ekstrem i sin kamp mot i naturinngrep, og det kan man jo forstå. Men jeg ser jo at mange politikere blir skremt til taushet og ikke tør å ta stilling til for eksempel vindkraft på land. Så har dere gjort noen oppfatning rundt det? Hva i forhold til det å og beskrive mer konkret hva sosial aksept burde være og hvilke prinsipper som bør ligge til grunn. Jeg tror det er litt viktig å presisere at vi her studerer ikke sosial aksept direkte. Vi studerer oppfattelser omkring rettferdighet. Det vil jo selvfølgelig henge sammen, men det har vært en stor litteratur på sosial aksept, og den er jo litt sånn instrumentell. Så jeg tror ikke vi skal... Den inneholder nok en god del mer, men du spurte også om
egentlig om i hvor grad det rimelig at en minoritet eller et lite antall skal påvirke et stort system. Og det klart, det tror jeg ikke det finnes noe fasitsvar på heller, men det jo sånn at de som blir, dersom det noen som blir sterkt berørt, selv om de en liten gruppe, så vil jo det være viktig å ta hensyn til. Og det jo sånn, det dette konsesjon, et godt konsesjonssystem skal kunne håndtere, tenker jeg. At det gode prosesser også inn i det, og at det sånn man må håndtere det på. Tor Håkon, det var det med RAK. Tusen takk skal du ha, og lykke til videre med arbeidet i FME Include. En veldig viktig del av energiomstillingen, eller energiomstillingene, som Tor Håkon påpekte, handler om hvordan vi bruker energi, eller i tilfelle for de neste to innleggene som vi skal ha nå, hvordan vi kan bruke mindre energi. Den reneste og billigste kilowattimen er som kjent den som ikke produseres, som Petter Røkke her påpekte tidligere i workshop-serien, da energieffektivisering sto i fokus. Og Petter her, som leder FME HiF, og i tillegg er da forskningssjef i SINTEF Energi, er tilbake nå for å gi oss noen oppdaterte betraktninger rundt potensialet for energieffektivisering i industrien, som jo er fokusområdet til HiF, og som har hørt energisektoren er vel kanskje den eneste som har klart å redusere forbruket sitt også de siste årene. Norsk industri stod likevel for 32% av de 211 terawattimene med energi som ble brukt i Norge i 2020, så potensialet for å lette trykket på energisystemet er fortsatt ganske stort. Men blir dette potensialet tatt ut, og hva er det i tilfelle som gjør det vanskelig å få til å ta det ut? Det tror jeg du gjerne svarer på, Petter Røkke, så nå skal du få en applaus i det du starter ditt innlegg. Takk for det, og takk for invitasjonen. Det gir jo litt begjæret av å stå i en slik sal med mye kunnskap i veggene her. Jeg representerer jo en av de her såkalte teknologiske FME-ene, og vi forsker jo veldig mye på teknologi og løsninger for å redusere energibruk i industrien. Og så har jo den workshop-serien her da, som Asker og Vitenskapsakademiet har tatt initiativ til, og så utfordret oss til å komme ut med noe budskap, med noe kunnskapsfakta, nei, kunnskapsbaserte råd, som kan være en del av den offentlige debatten. Og da tittelen her Fremtidens industri, muligheter og utfordringer i et grønt marked, og det er tatt videre i forhold til at vi har gjort en del kartlegging siden sist workshop hvor jeg var med, sammen med Oslo Economics, som et innspill til Energikommisjonen sitt arbeid. Og det er et viktig arbeid som jeg også tar med noe perspektiv om herfra. Så det her er det vist i litt forskjellig format allerede. Prognoser for fremtidig kraftbehov. Det her, når jeg snakker om kraft, da, så er det elektrisitet. Dere vet forskjellen på både kraft og energi, selvfølgelig. Men for å ta perspektivet der, så er det et spenn fra dagens forbruk, som er omkring 135 terawattimer. Og så spenner det helt fra 160 terawattimer opp til 240 i ekstremitetene. Og så er det sannsynlige en plass derimellom. Da. Sånn at kraftforbruket vil øke fremover i tid. Og ca. 40% av den kraften går til industri. Så den vi prøver å adressere innenfor FME HiF. Og hvis vi går over til energidelen, altså den totale elektrisitet og resten, så ser det slik ut. Energikilder til industri, og totalt sett så er det 236 terawattimer med energi bruk i Norge i 2018. Og det er ca. 70% som går til industrien. Og de er fordelt, slik som det er vist. Nei, det var ikke den. Der. Nedover her. Og så 70% av 236, da blir summen her da. Så her er det landbasert industri, og da ser det elektrisitet, 50 terawattimer, men så kommer olje og naturgass, fossile kilder, og så kommer kull som en del av det, og så hvor selve råstoffet i seg selv inkluderer energi som input til de industrielle prosessene. Og det her vil jo, som det ble sagt av flere her, det kommer til å øke, som det har vært, kan vi si, 2% nedgang nå siden 1990, så vil det øke fremover til alle spådommer tilsier det. Og så må vi huske på, innenfor industrien, når man bruker 236 terawattimer, så går ca. halvparten til bruk i varme eller kjøling. Så halvparten av all energibruk går til varme eller kjøling. Det er et viktig parameter. Og det er den vi ønsker å adressere. Og i tillegg kommer det med ny industri. Og dette er en kartlegging vi gjorde som grunnlag til Energikommisjonen, så hvilke fem sektorer synes vi er de mest dominerende, og da er det poengtert battericelleproduksjon, hydrogenproduksjon, datasenteret, CCS, og landbasert oppdrett, som vil spille en betydelig rolle i fremtiden og vil påvirke energibruk og kraftsituasjonen i Norge. Og her er det vist sånne eksempler på hvilke anlegg som er planlagt.
Noen av disse piloter, noen er fullskala. Så vi tar battericelleproduksjon, så at for eksempel Morrow sitt anlegg i Arendal vil ha et årlig energibruk på 3 terawattimer. Mye av det er også lavtemperaturvarme, som jeg selvfølgelig er opptatt av, varme, som skal gå inn i produksjonen for selve battericellene. Så her vil det være behov for varme, og det vil også være overskuddsvarme som en produkt ut av den prosessen. Hydrogenproduksjon, der jeg har tatt med 2 pilotstørrelser der, da, grønn hydrogen, Glomfjord, med 10 tonn hydrogen, som krever da ca. 0,2 terawattimer, mens blå hydrogen, Barents Blue, 600 tonn hydrogen, med ca. 0,4 terawattimer. Men da har man brukt overskuddsvarme inn i prosessen for å produsere det blå hydrogenet. Datasenteret, stor industri, noen anlegg er nevnt her, altså 1 terawattimer for de to bare, men det som er spesielt for datasenter, at all elektrisitet i praksis blir til varme. Det brukes til kjøling eller prosessorer og blir varme ut. Det er lavtemperaturvarme som per i dag er vanskelig å utnytte når det er luftkjørte datasentre. Og så har du CCS som krever prosessvarme, Norcem som eksempel 0,4 terawattimer, og så har du landbasert oppdrett som også er en ny sektor som man ventelig vil påvirke kraftsituasjonen og kraftforbruket i Norge. Så det her totalt sett da, så i sum så er det betydelig økt behov for kraft i norsk industri, både eksisterende og ny. Og da er det jo sagt litt om hva som skal bidra til å løse den situasjonen, for eksempel havvind, og sol og bio og mer vannkraft. Da. Og med dagens prognoser sikter vi mot kraftunderskudd i Norge, og dermed høyere kraftpriser. Så da må det selvfølgelig tiltak til for å realisere økt satsing på fornybar kraft, realisere energieffektiviseringspotensialet, og så sier vi også det som siste var inne på, med energilagring, batterier, sier du, det er både vannkraft, batterier selvfølgelig, og hydrogen, og så varmelager som en del av det, fleksibiliteten i systemet. Altså i tillegg for ny industri, Norge er attraktivt for ny industri, men det er mye som spiller inn i forhold til arealbruk, kompetent arbeidskraft og andre ressurser som gjør oss attraktive, men som blir påvirket selvfølgelig når dette kommer til Norge. Så hva adresserer vi spesifikt i HIEF, vårt forskningssenter? Energieffektivisering i industrien. Hvis vi deler den i 2, den skissen her bruker vi til å se på, ja, vi jobber med kjerneprosessen. Hva som skjer i selve, for eksempel produksjonen av aluminium, eller om det er produksjonen av fløte hos Tine Meieria. Når vi sier industri, så favner det helt fra Rema 1000 og Tine og Orkla, helt opp til Elkem, Equinor og Eramet og storindustri. Kjerneprosessen i seg selv, det gjør den mer energieffektiv, er jo en verdiskapning for industriaktøren i seg selv. Og det krever en investering, og man skal ha bedriftsøkonomi faktisk for å kunne løse det. Og så går overskuddsvarmen som kommer ut av det. Det gir en verdiskapning ikke bare fra aktøren selv hvis den kan selge den, men der vi må ha med samfunnsperspektivet. Hvem skal faktisk utnytte overskuddsvarmen for å ta nytte av den? Så det gir en verdiskapning for samfunnet, men også industrien når man klarer å se på det her samlet sett. Det skrev jeg en kronikk om i 2021, hvor vi påstod at hvor ble det av den glemte tredjedelen av klimatiltakene, og det ble fokus på at jo, man kan produsere avokado fra overskuddsvarme. Det gir oppmerksomhet, og tydeliggjør det som en mulighet i hvert fall. Da. Men det er akkurat der vi jobber med, da, altså overskuddsvarmen, og som har kartlagt hvor mye overskuddsvarme som er tilgjengelig. Så vi startet med å se på den industrien som vi kjenner best, da. Ferrosilisium, ferromangan, aluminium, og ser at i området 100-250 grader overskuddsvarme, som er veldig utnyttbart for andre applikasjoner, så er det ca. 6 terawattimer. Og det er like mye som det årlige norske forbruket av fjernvarme per i dag. Så den er tilgjengelig og brukes ikke per i dag. Og så er det ca. 4 terawattimer fra samme industri som er lavere temperatur, som er vanskelig å utnytte. Men som er velegnet i for eksempel drivhus, hvor man ikke skal koke frukta, men skal tørke og dyrke den raskere. Da trenger du den type temperaturer. Drivhus og slik gartneri, de må stenge ned på grunn av at strømprisen er høy, og det varme de trenger. Også hvis du korrelerer det oppover til annen industri, når vi vet hvor mye energi den bruker og hvor kraftinsentiv man er, så ligger det på ca. 20 terawattimer som er tilgjengelig av overskuddsvarme fra norsk industri. Og så ligger det teknologiutvikling i å kunne utnytte det her, og det er selvfølgelig det vi jobber mest med innenfor senteret, men det å belyse potensialet, desto viktigere i den type fora som det her. Da. Så verdiskapning for norsk industri da, i hele Norge, for når du sier industrien som vi jobber med i senteret, så er jo de plassert rundt omkring langs fjorda og fjell rundt omkring i Norge,
Og mange av de prikkene her hvor den store andelen med overskuddsenergi tilgjengelig, ligger jo typisk ikke der hvor de fleste av folket bor. Så noen insentiver må til for å kunne utnytte den her. Og hvis du tar med næringsmidlene og skal ha tatt svarte prikker på dem, så hadde det blitt helt svartmalt her. For, ikke sant? Hvor Rema 1000 er, hvor Tine er og hvor Orkla er, så får du mange flere plasser. Så de barrierene som vi har adressert og som er gjort i en studie innenfor HIF av Universitetet i Nord og NTNU Samfunnsforskning, umoden teknologi. Vi har selvfølgelig et svar på det i forhold til teknologiutvikling og forskning som må til. Og så går det på det med finanser, begrenset kapitaltilgang og manglende bedriftsøkonomisk lønnsomhet. Den situasjonen kan jo endre seg litt med de strømprisene som er nå, at det er mer attraktivt å utnytte overskuddsvarme og overskuddsenergi nå. Også den samfunnsmessige gevinsten i samarbeidet med lokalsamfunnet. Vanskelig å få støtte, avhengig av industrisektor, vil jeg påstå, utifra hvilke støttesystemer har vi i Norge per i dag. Enova er jo støtter veldig mange store prosjekter og reduserer risikoen betydelig. Og så kommer det her med mangel på avtagere av overskuddsvarme. Avhengig av temperaturnivå, geografi, potensialet for verdiskapning gjennom integrasjon, ny industri, også at industrien i seg selv er en aktør i energisystemet, ikke bare en sluttbruker, men med denne ressursen som er tilgjengelig for energisystemet, så er det også en ressurs for energisystemet og for andre brukere. Så hvordan kan potensialet realiseres? Det må koste noe å kaste bort overskuddsenergi når den ikke utnyttes, hvis man skal få gjort noe med det, hvis man snur på det, eller det må belønnes når man faktisk benytter den til noe. Industriparktankegang, jobb, koble sektorer. Du snakket om sektorkobling du også, Asgeir. Det er viktig. Det må være lønnsomt å etablere seg der det er overskuddsvarme tilgjengelig for samfunnet og for bedriften. Forretningsmodeller må være på plass for hvordan man utveksler energi, hvordan det juridiske fungerer der, slik at dette ligger klart for enten gründere eller kloke folk som vil få til noe nytt, kan bruke den. Og så selvfølgelig teknologi og løsninger som vil utvikles og redusere kostnader både for installasjon og drift. Det skjer jo over tid. Løsningene kommer, og man vil kunne utnytte lavtemperatur og varme mer effektivt. Også hovedpoeng til slutt, energieffektivisering er jo litt sånn kjedelig konfliktfritt. Det er ikke noe kontroversielt, alle enige om at det må vi gjøre. Vi reduserer belastningen på energisamfunnet. Det handler om å forhindre unødvendig etterspørsel, og som Ruth Astrid var inne på, den beste, billigste og mest miljøvennlige kilowattimen er den vi slipper å produsere. Takk. Tusen takk skal du ha, Petter. Ja, jeg vet at du er opptatt av overskuddsvarmen, og det er jo ganske interessant det du påpekker, at det må jo koste noe å kaste bort overskuddsenergi, altså det å sløse, som det kanskje noen tenker at vi jo egentlig har gjort veldig mye av i dette landet, hvor vi har hatt overflod av energi. Hvordan møtes de tankene der ute i industrien? Når mitt styre da, i senteret sier at hverken Elkem eller Equinor vil jo fronte en slik sak, men vi som et fagmiljø kan gå ut og si at hvis dette skal faktisk utgjøre en forskjell, og det er en samlet, kan jeg kalle det, beskatning, eller en straff, eller at det faktisk koster noe, så er det noe vi skal stå for. Det er sektoren helt enig i. Og belønningstankegangen er jo kanskje litt lettere å selge inn. Det er lettere å selge inn. Ja. Er det noen spørsmål i salen nå, Pål? Jo da. Din navnebror, Pål, faktisk. Ja. Det var Pål Lund i Tekna. Det høres ut som en del av den buketten av tiltak som regjeringen kunne komme med for å tjene penger. De har jo nå gått hardt ut og beskattet med grunnrente. Men hvis de kunne skatte overskuddsenergi som ellers kunne brukes til produksjon og rett og slett som du beskriver, så kunne det på en måte inngå litt i... Det vil være en naturlig fortsettelse av det vi har sett fra regjeringen nå. Men... spørsmålet må jo bli, er det en dialog med politiske myndigheter om å få noe sånt på plass? Det pågår jo et veldig viktig arbeid i energikommisjonen, som jeg vet vil kunne gi en impact der. Og vi har jo gitt innspillene her også inn i det fora. Så akkurat hvordan det kommer ut, det er jeg selvfølgelig litt spent på. Men det mest drastiske man har gjort hittil var jo i fjor, man foreslo en endring av energiloven, hvor det ble et krav om en kost-nytte-analyse for å utnytte overskuddsvarmen. Og det er jo ikke veldig kraftfullt, da, for å si det mildt. Da er det et siste spørsmål. Ja, Anders Hellerøy igjen.
I debatten om energieffektiviseringen så kommer alt det siste kortet, det energieffektivisering. Og spørsmålet, hva tidsfaktoren din? Slik at i et regnskap som har vært snakket om her før, når kan dette egentlig realiseres? Og når man skal debattere rundt middagsbord og frokostbord, når kan man legge inn disse terawattimene i regnskapet? Vil du ha ønsketenkning eller realisme, skal jeg si? Så, jeg tror jo sterkere... Da det viktigere å si at når kan vi få disse tallene på bordet i forbindelse med tiltak og i det nasjonale regnskapet? Ja, det som kan få opp tempoet på er selvfølgelig hvis det kommer en type sånn at det må koste noe å kaste bort overskuddsenergi, så vil jo ting skje raskere. Og teknologien vil være der, og teknologien har tidligere vært sagt at den for kostbar, men nå strøm, eller energiprisen såpass høy at det bildet endrer seg. Så i forhold til å gi et sånn eksakt tidsperspektiv, det er litt vanskelig å si, men jeg tror det kan i hvert fall akselereres med de to parametrene. Petter Røkke, tusen takk skal du ha. Lykke til med den videre dialogen med både industri og politikere. En applaus til Petter Røkke. Men vi skal holde oss i energieffektiviseringens sfære, for vi skal gå fra industri til byggsektor, også kjent som 40% næringen av flere grunner, blant annet fordi ca. 40% av den nasjonale energibruken skjer i bygningsmassen. Det tilsier jo da at potensialet for energieffektivisering er jo kanskje enda større her enn i industrien, uten at det skal være en konkurranse. Men så kan jo også byggene og de som bruker byggene bidra til fleksibilitet i energisystemet. En fleksibilitet som vi er helt avhengig av når en stadig større andel av ikke-regulerbar kraft som basert på sol og vind skal inn i systemet. Og en fleksibilitet som også kan ta ulike former, for eksempel ved at byggene produserer og lager energi, eller at vi får til en mer fleksibel bruk av strømmen, altså at vi fordeler energibruken jevnere gjennom et døgn eller en sesong, og på den måten kanskje bidrar til å dempe effektbehovet. Og alt dette her høres jo rimelig straightforward ut, men det noen hindringer her også. Og dem skal vi nå få høre litt mer om fra Laurent Georges. Han førsteamanuensis ved NTNU, og en del av det arbeidet som jobber med responsive og energieffektive bygninger i FME-Zen, som forsker på nullutslippsløsninger i smarte bygg og byer. Laurent, han kommer til å holde innlegget sitt på engelsk, men han forstår norsk veldig godt, så spørsmål som skal rettes til han kan stilles enten på engelsk eller på norsk. Det opp til dere. Men nå står Laurent klar. Gi han en god applaus, Laurent Georges. Thank you for the introduction. So basically I will start with a basic introduction of the vision of the FME-SEN. So the FME-SEN objective is to support development of zero greenhouse gas emission neighborhoods. So the center consider the emission over the entire building lifetime, not just the energy use, but the entire lifetime. So typically you have emission from the embodied in the material inside the building. Okay, sorry, this is, so the pointer is the top one, okay. So you have emission in materials in the building. You have emission related to the energy use of the building, and also you have you can avoid emission through the local energy production, renewable energy production that you have on the building, typically using PV system. So the solution to reach this objective is a combination of solutions. So first we have energy measures, so energy efficiency measures, local energy generation, local energy storage to be able to use energy flexibility, and quite general digitalization that we can consider to be modeling, optimization, and control. And also due to the embodied emission, there are also a long discussion that we could have about the use of material in zero emission neighborhoods. So about energy efficiency, you know, most of this probably, so that you have measures that can be taken on the building envelope, on the walls, on the windows and doors, but also on the system inside the building, an energy efficient ventilation, installing a heat pump, an efficient heat pump. You can upgrade also the control of the building, going to a smart control, which also could improve the energy efficiency. And also, which is quite typical in Norway, most of the buildings do not have any water-based heating system, so it's direct electricity in most cases, so go it's for a water-based heating, so floor heating.
So regarding the building stock, the building stock has buildings in the building stock have a long lifetime, and change in the building stock therefore happens slowly. So for new buildings, we have requirements from the legal requirements regarding the energy efficiency performance in the, so for example, in the tech building code. But regarding existing buildings, there is no legal requirements regarding energy efficiency measures and performance. And at the same time now, when we are looking at buildings that have retrofit, only 1 out of 5 of those buildings have energy retrofit done in parallel. So there is a large potential in conclusion regarding existing buildings. So why should we have energy efficiency measures on buildings? There are several reasons. One obvious reason is to lower the energy use and greenhouse gas emission. But it's also nice also to remember that most of the energy efficiency, not most, but many of the energy efficiency measures in the building are already cost effective. High investment, but when you look at the life cycle cost, it's cost effective. And also what we have discussed today quite a lot is it can release electricity for other sectors. So here below, you have the results of a study which analyzed the building stock over time. And it compares the scenario where, it compares the scenario as the business as usual, where you don't improve the energy renovation rate of our building stock. And compared to this, we have a scenario where we systematically have an energy renovation of the building stock, including heat pumps. And for the existing building, we install, let's say, less performant heat pump system in addition. So towards 2050, so this dynamic stock analysis shows that the most favorable scenario would release 23 terawatt-hour of energy through energy efficiency measure. So energy efficiency measure is not only about energy, it's also a question of power. So when you have more energy efficient building, you also lower the need of power, typically for the coldest days. So in that respect, so it reduces the stress on the energy system. So typically that you don't need to reinvest on the electricity grid, distribution grid in the future because you release power for other purposes like electric vehicles. And when you think about investment and user, so energy efficiency is quite obvious, but it's not only a question about energy. In terms of motivation, it's also nice to remember that you also many measures can also increase the indoor environment in building. So the thermal comfort is quite obvious, but if you are working with the ventilation, you also improve the indoor air quality in the building. So recommendation from the center is so to use this energy efficiency measure to decrease the stress on the energy system, to define new and measurable goals for energy efficiency for the Norwegian building stock up to 2050. And finally, policy support that can have several forms, have like requirements for energy retrofit, incentive, grants, have guidelines for building owners on how to retrofit consistently their building, and an increased competence in the field. So now I would like to move to the second topic of this presentation, which is energy flexibility. So currently, when you operate a building, you mostly operate the building to satisfy the user needs. And then you define the load of the building and the system has to provide the load for this building. So the system has to adapt to the building. But we have discussed this already a lot today. The energy system in the future will be quite different due to renewable energy sources, intermittent, not flexible, but also the increase in needs in the grid. So the loads of the building, in fact, can also be flexible. So you have electrical loads in the building, like electric appliances, where you can shift the time when you use it. You have batteries that could be installed in buildings. And you have the use of electric vehicles that can be used where the charging can be done at different moments of time. But we also have thermal loads in the building for space heating,
cooling and domestic hot water, preparation of domestic hot water. So in that respect, the building could adapt. So I will speak a bit about those flexibility sources. So all the thermal loads can provide flexibility. So the fact is that we are in a cold climate, so the space heating needs and power in the building is quite relatively high compared to other countries. So it can be a large source of energy flexibility. So then you can play on the temperature inside the building. So use the thermal mass as an energy storage. A small variation of the indoor temperature will not lead to a high increase of dissatisfaction inside the building. Or you can also increase the temperature in the storage tank, typically for domestic hot water. So we can go now to the definition and quantification of energy flexibility. So you have a standard scenario where the building is controlled as usual, just focusing on the occupants' requirements. So that's a standard reference scenario. Then you have a second scenario, which is the energy flexible scenario, where the building gets an external signal, which is a price signal, and the building has a controller, a smart control, that will adapt the load of the building in order to minimize the energy cost related to the energy use of the building. And this is the difference between these two scenarios, the reference one, inflexible, to the one where you have activated the flexibility, is the definition of energy flexibility. And it can be quantified by the difference of different KPIs, so different energy costs you had between these two types of scenario, energy use during peak hours, and the peak power. So energy flexibility is a field that is evolving quite fast, that is less mature than energy efficiency, but things are going quite fast, and I think this is preliminary results, but more results are coming and new solutions are coming also very quickly. So some first conclusion is that the potential for energy flexibility for space heating and electric EV charging is more or less at the same magnitude. Domestic hot water is slightly below. In the flexibility enables to make a reduction of the energy cost in the range of 0 to 20%. And it's also very efficient to decrease the energy use during peak hours and the peak power between 20 and 50%. But as you are using storage, like thermal storage, typically, a storage of energy is always associated with thermal losses. So when you activate energy flexibility, it's always at the cost of energy efficiency. And research has shown that, okay, you have an increase of energy use, but this is quite a modest increase compared to the new service that you are giving through energy flexibility. So future development, very shortly. So there is a need of improvement of technology in terms of control for the building to have a good balance between be able to provide the energy flexibility, have a controller inside the building that is cost effective and not too complicated, and also the user satisfaction, acceptance, and engagement. And regarding decision makers, so there is a need to adapt the standards, like the building energy performance standards, to include energy flexibility and not only energy efficiency. Regarding equipment, that can be that should be interoperable, because we need to operate many different equipments in order to leverage enough potential at a higher scale. Business model with many stakeholders from the energy production, the grid, and the users, and now these new actors, which are the aggregator. And finally, all the measures possible with policy support through fundings, requirements, and goals. Thank you. Thank you, Laurent. So, yeah, there's a question straight away, actually. Yeah. Navnet er Hugo Parr. To poenger om elektriske panelovner. For det første så viser det seg at vi har sett det ned, som i vårt hus da, sett det ned termostaten med 1 grad, så sparer du 15% energi i løpet av et år. Ja. For det andre så er det en fordel å ha det som heter nattsenkning. Ja, ja. Og det har jeg på noen av mine ovner. Takk for det.
Og et spørsmål i forlengelsen av det er jo at for at fleksibilitet og energieffektivisering skal fungere best mulig, så trenger man kanskje litt automatiske systemer da. Yes. So basically, answering to your question, yes, the user have an importance, and maybe I was rushing at the end of my presentation, but the success is have a smart control that can ensure a high energy efficiency and energy flexibility at the same time. A controller that is not too expensive, but also including the users in the picture. And the user always have an influence to the energy use. So this is a combination of the two that is the success. And yes, still now, if you have a consistent behavior, you can also decrease your energy use inside the building. Noen flere spørsmål fra salen? Nei. Er det sånn at fleksibilitetspotensialet kan gjelde alle? Yes. Må man være veldig bevisst på sin egen energibruk for at det skal fungere? I don't think so. Basically, you can have... when we think, for example, about using the thermal mass of the building, so the indoor temperature, you could, it does not need to be have any technology installed inside the building. Mm. So this is already available. And at the same time, the control should be a good mix in the sense that you should not always need to be aware of what the control does, but you should be aware to influence the process. Mm. Say what you tolerate, what you accept, mm. and so that you feel that you're comfortable with the system. Mm. But you need some advanced control. Yeah. Laurent, det var det vi hadde tid til. Tusen takk skal du ha, Laurent Georges. Nå skal vi hoppe til et helt annet sted, rent geografisk. Vi skal til Nordsjøen, som jo har dannet grunnlaget for velferdsnasjonen Norge, og den har gitt oss rikelig tilgang på naturressurser som fisk, olje og gass. Men Nordsjøen og de andre havområdene våre kan også gi oss enda mer energi, og det av det fornybare slaget. Vi snakker selvfølgelig da om havvind, som vi har nevnt så vidt i dag. Regjeringen de har jo satt et ambisiøst mål for å utnytte vindenergien i norske havområder. Vi snakker 1500 vindmøller og 30 gigawatt innen 2040. Og en ting er å sette ambisjonene, men noe helt annet er å gjennomføre det. Særlig når det er store kostnader involvert, og det er her FME Northwind kommer inn som forsker på hvordan vi kan produsere havvind kostnadseffektivt og bærekraftig. Kristian André Andresen, som står her, er forskningsleder i SINTEF og en del av, kan jeg vel si, Northwind-teamet, assosiert medlem. Og du står nå klar for å gi oss status på havvindforskningen. Og jeg lurer selvfølgelig på, jobber dere nå i medvind eller i motvind om dagen? Vær så god. Nei, jeg vil si at vi har jobbet i medvind ganske lenge. Kanskje ekstra sånn gust nå med medvind. Tusen takk, og takk til Akademiet for å invitere oss. Jeg har blitt bedt om å si noen ord om Nordsjøens rolle i energiomstillingen. Tenk at det var fremtidig rolle. Det er et stort tema som jeg kunne snakket om lenge, men jeg prøver å gi noen smakebiter om hva vi ser for oss som kan være rollen til Nordsjøen. Nei, som du nevnte i ingressen, så sittes jo ambisjonen nå. Ikke veldig lenge siden så kom det fire ministre på scenen og snakket om at de skulle tildele 30 gigawatt havvind i løpet av nå frem til 2040. Mange av de slidene som jeg viser nå kommer ut fra Statnett, og Statnett er også tiltenkt en spesiell rolle innenfor denne her utviklingen. Men bare for å si noe om 30 gigawatt havvind, 30 høres ikke som en sånn stort tall. Men som dere så på Askers presentasjon, det er like mye effekt som samlet i norsk vannkraftproduksjon. Det kan gi oss 140 terawatt-timer med elektrisk energi, som er like mye som vannkraften, på bare noen ti år. Og denne utviklingen er jo ikke unik for Norge. Den Aschberg-erklæringen som kom, snakker de om 150 gigawatt. Og som du hørte, her skal jeg snakke om EUs ambisjon, 450-500 gigawatt med havvind. Det er så stort at det er ikke en, det vi kaller for en perturbasjon, det er ikke en lite tillegg, det er ikke noe som må ses i forhold til systemet. Det kommer til å grunnleggende påvirke
ikke minst kraftsystemet, men også energisystemet i Norge og Europa. Og så kommer det også sånne utsagn, eller gir seg utslag i ambisiøse planer, sånn som Danmarks energiøya, der man bygger infrastruktur. De skal bygge en øy på Nordsjøsiden, og så en annen øy på baltiske siden. For å kunne tilrettelegge for infrastrukturen som trengs for å kunne bygge ut disse massive volumene med vindkraft. Og veldig interessant, som jeg synes, er at disse her øyene også tilrettelegger for andre integreringer med energibærere, sånn som hydrogen. Det kommer jeg tilbake til litt senere. Og det er også en del kommersielle aktører som er ute og gir sine versjoner, eller visjoner. Dette er fra Equinor sin Nordic og Norway Energy Hub, der de snakker om et samspill mellom fossil produksjon med CCS, flytende og bunnfast havvind, og gasstransport, unnskyld, hydrogenproduksjon. I et godt integrert energisystem. Og nøkkelen her er jo, som jeg også kommer tilbake til litt senere, at man må integrere samspillet mellom de forskjellige bærerne. Nordsjøens rolle er ikke bare å produsere lettest kraft via vindmøller, men vi må også evne å se holistisk på dette her, sånn at vi kan få et godt integrert energisystem, som også vil gi mer fleksibilitet. Og dette litt utvidede batteribegrepet vi hørte nettopp, der vi klarer å flytte fleksibiliteten som vi tradisjonelt sett har hatt på produksjonssiden, over enten til et lager eller til forbrukssiden. For det er behov for mer kraft, og nå skal jeg kanskje ikke sparke inn den døren som har blitt åpnet litt tidligere i dag, men dette er jo da omsøkte tilkoblinger. Det er rekordantall for søknader om å koble seg til nettet, og dette er Statnett sin fremskrivninger om økt behov for elektrisk kraft i Norge, der dere ser at havvind er tiltenkt en plass som må til for å unngå at vi kommer inn i den situasjonen der vi har kraftunderskudd. For det her sier også at selv i et basisscenarium så kommer vi i et kraftunderskudd i Norge innen 5 år. Jeg tror at vi har en del å gjøre på folkeopplysningsfronten, for å kalle det noe sånt. At Norge vasser ikke i overskudd av lettest kraft. Kommer vi tilbake til det også. Og vi kommer i hvert fall ikke til å gjøre det hvis ikke vi får ny produksjon. Og så er det selvfølgelig en pågående aktiv debatt om hvordan skal dette tilkobles. Mange måter man kan gjøre det på, enten med radialer direkte til shore selvfølgelig, eller forskjellige typer hybridkabler som er symmetriske eller asymmetriske, og hvilken fordelingseffekter og markedseffekter disse får. Et veldig interessant og pågående spørsmål. Så havvind er det vi kaller uregulerbar, men den har noe fint med seg, som er korrelitet med forbruk. Den blå grafen her, det er tilsiget til norske reservoarer de siste 10 år. Den svarte grafen er jo produksjonen av vannkraften. Vi ser at det er en dårlig korrelasjon mellom hvor tid vi trenger vannkraften, og hvor tid det kommer vann inn i reservoaret. Det kommer mye vann om våren, mens vi trenger mest om høsten og vinteren. Og her er også en dør som har blitt åpnet tidligere i dag. Den viser eksport og import fra Norge og nettoeksport. Og selv om vi de siste par årene denne figuren her har hatt kraftig nettoeksport, så har det vært perioder med nettoimport til Norge, fordi at tilsiget varierer såpass at systemet ikke er rustet for å klare alle værår. Og vi er med i et større system. Men hvis du ser på vindkraften, offshore vindkraft dette her, sin produksjonsprofil over året, så er det mye mer korrelert med etterspørselsprofilen. Den produserer mer om vinteren enn om sommeren, og senker dermed behovet for lager på sesongnivå. Men vi må fremdeles ikke glemme at det er uregulerbar. Så hvis du ser på sesongnivå, der du har en liksom god match, hvis du går litt ned på time-dag-nivå, der det ikke trenger å blåse på flere timer, og du kan få noe som heter energitørke, såkalt for dunkelflaute, så finnes det korrelasjoner i perioder med lav fornybar produksjon som kan gi energitørke over noen perioder. Og her er det å bygge ut 30 gigawatt havvind i Norge en veldig interessant case.
Og det spiller en rolle om hvordan du bygger til disse 30 gigawattene. Her refererer jeg til et arbeid som publisert i Energies, som sier noe om sannsynligheten her for antall hendelser per år for å ha en fornybar produksjon under et visst nivå over en viss tidsperiode. Så under 20% produksjon i mer enn 2 dager sammenhengende kommer til å skje 2 til 5 dager i året. Dette er for Norge. Så kan man jo gjøre samme øvelsen da, hvis man ser på disse her potensielle vindkraft, offshore vindkraftlokasjoner som ble nevnt en gang fra NVE. Nå vet du ikke hvor de nye kommer hen, men la oss anta at dette kan være en fornuftig plassering. At det er korrelasjoner, så disse her er nummerert 0 til 14 oppover. Du ser at hvis vi ser på korrelasjonen i produksjon mellom de forskjellige vindkraftområdene, eller vindkraftparkene, så går det et værskille her med Stad, og det er selvfølgelig de som ligger nærmere hverandre er mer korrelert, men det er faktisk værskiller og forskjellige værsystemer bortover som er mer eller mindre ukorrelert. Du kan da bygge den samme figuren og se på sannsynligheten for at man ligger under et visst produksjonsnivå i en lang tid. Er det 1 minutt? Så man må ha en helhetlig utvikling av havvind. Dette jobber vi blant annet med i Northwind, nytt Ocean Grid, og veldig interessant jobb også i Entrance, som Asger som leder, refererer til bloggen. Men det er jo ikke all doom and gloom. Jeg har lyst til å nevne mulige løsninger, integrering, og det kommer opp en del prosjekter her, hvor man integrerer forskjellige energibærer. Man kan ha hydrogenproduksjon, for eksempel, som en fleksibel forbruksteknologi. Og man kan også da se på muligheter for hvordan skal man eksportere energi fra Norge mest effektivt. Vi produserer 140 terawattimer give and take elektrisk energi, men vi produserer 2000 terawattimer gass som vi eksporterer, give or take. Det siste poenget jeg har lyst til å komme til, som en mulig rolle for Nordsjøen, eller også Norskehavet, da, er at hvis du bygger en gjeng med vindkraftparker, så kan du også kanskje forsvare å bygge en highway til sjøs, en HVDC-link oppover. For det viser seg svært vanskelig å få bygd transmisjonsnett og onshore. Det er ikke et norsk særproblem, det er et problem i hele Europa. Hvis du titter på hvordan svenskene har bundet sammen nord og sør i forhold til hvordan Norge har bundet sammen nord og sør, så forklarer det kanskje litt av prisforskjellene i landet. Så det vil kunne et sånt offshore-grid komme ut sannsynligvis til å bli både teknisk krevende og kostbart, men det vil også kunne tilrettelegge for en sammensmelting eller en sammenbinding av landet og være grunnlag for verdiskapning i hele Norge. Så må vi også se på hvordan dette knyttes til eksterne markeder. Så det her kan være en mulig visjon for hvordan Nordsjøen kan støtte verdiskapning i hele Norge. Let's end on that high note. Tusen takk. Takk skal du ha, Christian. Veldig kjapt litt sånn til det siste poenget ditt der. Fordi at vi snakker mye om kostnadene når vi snakker om havvind. Nettopp det at det er veldig dyrt. Og så sier du at det er også dyrt å ikke bygge av transmisjonsnettet. Men er det noen håp om at kostnadene ved å bygge ut havvindproduksjon kan komme ned i samme omfang som for eksempel kostnadene til sol? For det var jo også en veldig dyr teknologi i starten, men det er klart der handler det kanskje om litt andre ting som har gjort at det raskt har blitt billigere. Ja, det er jo et åpent spørsmål, men vi forventer at de skal falle både offshore-kostnadene, LOC, og for både offshore og for sol. Og hva som er potensialet for videre fall i PV, det er jo bare gjett, egentlig. Men at det blir så lavt at det er konkurransedyktig uten subsidier, det har vi stor tro på. I hvert fall bunnfast. Og så er det jo flytende som er kanskje en mer åpen spørsmål. For det er jo ingen tvil om at det er et kraftpotensial der. Ja, det er jo udiskutabelt. Ja. Tid til et spørsmål der. Ja, Ellebrød igjen. Hei. En veldig interessant figur, og du nevnte også gass. Ja. Men hvis vi tar gassen og regner det om til elektrisk kraft, hvor mye er det da? Ja, give or take 2000 terawattimer i året.
Ja, men gass, vi har 1100 terawattimer, men gass blir ikke cirka 400 terawattimer strøm. Og hvis du brenner det og lager strømmer? Ja, ja, eller altså, tenk da, 400 terawattimer. Spørsmålet da at hvis du tenker landene her nede i syd, de har da 10-15% fornybar energi i dag. De har et enormt behov for elektrisk fornybar kraft. Mm. Den skissen du har der, hvor mye, mange terawattimer kunne du tenkt i fremtiden dette kunne ha levert? Fra offshore vind, eller? Ja, i offshore vind, altså hvis du bygger ut her nå. Ja. Hvor mye, og det, poenget jo, hvis vi kunne sammenlignet en tenkt fremtid for maksimert havvind i Norge, sammenlignet med den energien, omregnet fra gass til elektrisk kraft. Ja. Så 30 gigawatt havvind, avhengig av litt hvordan det kommer til å blåse, gir det kanskje 140 terawattimer av strøm. Det de 30 gigawattene, men det jo teknisk potensial, eller øvre potensial, hvis du bygger tett vindmøller hele veien oppover, så blir det jo betydelig mer. Da det kanskje et par andre konsekvenser. Kanskje noen andre ting som man har lyst til å se på. Ja, ikke sant. Ja. Det blir en litt annen sak. Ja. Det noen flere spørsmål knyttet til havvind just nu? Nei, det var det ikke. Nei. Men da tror jeg rett og slett vi sier tusen takk til deg, Kristian. Takk, takk. Tema for dagens siste innlegg ble plutselig veldig aktuelt for et par dager siden. Og selv om lekkasjene i Nord Stream-ledningen ikke påvirker forsyningssikkerheten i Europa sånn direkte, siden Gazprom jo uansett stengte gassleveransen i denne rørledningen for en måned siden, så det en viktig påminnelse om at hele energiinfrastrukturen, enten det snakk om gassledninger som ligger på havbunnen eller strømmaster på land, sårbar. Og det mange forhold som kan true forsyningssikkerheten i kraftsystemet. Man kan ikke lenger ta forsyningssikkerheten for gitt, sier Gerd Kjølle. Hun sjefforsker i Sintef Energi og, leder for FME Sineldi, nå skal jeg ikke ta den italienske sjungen i dag, som jobber da med å utvikle fremtidens smarte energisystem, som skal være både fleksibelt og robust. Gerd snakket om dette på forrige workshop for en måned siden, og nå hun klar for å understreke sine anbefalinger for å sikre en stabil leveranse av elektrisk kraft også i fremtiden. Dere har jo klappet alle de andre inn, så jeg synes dere skal gjøre det med Gerd Kjøl også. Vær så god. Takk for det. Forsyningssikkerhet, det har vi ikke snakket veldig mye om nå på lenge, fordi at vi, alt har gått veldig fint og flott, og vi tar den for gitt. Eller vi har i hvert fall gjort det. Nå har vi snakket mye om det i de siste månedene, og det har nok handlet først og fremst om energisikkerhet og strømpriskrise, og det handler om utenlandskabler og lave vannstander i magasiner og fare for rasjonering. Det som jeg vil inn på nå, det at forsyningssikkerhet handler om mye mer enn energisikkerhet. Det grønne skiftet påvirker forsyningssikkerheten, utfordrer den, rett og slett. Men så finnes det også noen muligheter. Men vi kan ikke fortsette å ta forsyningssikkerheten for gitt. Det oppsummeringen av det jeg har tenkt å si. På 10 minutter. Ja. Så forsyningssikkerhet, det jo, vi har vært inne på at det handler om energisikkerhet. Selvfølgelig, vi må ha primær energi for å produsere elektrisk kraft. Vi må også ha effekt og kapasitet til å produsere elektrisk kraft og til å overføre kraften. Så vi trenger kapasitet i et kraftnett. Fordi vi har ikke vår egen produksjon alle sammen. I Norge i dag så har vi vannkraft, 300 000 kilometer med kraftledninger og fram til oss vanlige sluttbrukere som i lavspenningsnettet. Det et landsomfattende system, og det også nordisk og europeisk som vi har vært inne på. Så vi trenger kapasitet til å produsere og flytte den elektriske energien. Vi trenger også at energien skal være tilgjengelig. Det det som handler om leveringspålitelighet. Og hva det som kan gjøre at den ikke tilgjengelig? Jo, det skjer jo feil i kraftsystemet, og det skjer også planlagte utkoblinger. Og da hender det at det blir strømbrudd,
Og det varer jo en stund, vanligvis kort. Vi trenger også kvalitet på den spenningen som kommer fram til stikkontakten. Og du kan symbolisere det på en måte ved den lampa her. Altså forsyningssikkerhet handler om at vi skal ha lys i lampa. Og for å ha det så må vi ha alle de her elementene på stell. For eksempel det siste da med spenningskvalitet. Mange har sikkert opplevd flimmer i lyset. Det er et uttrykk for dårlig spenningskvalitet. Og så er det jo sånn at det er veldig mye som skal stemme da, for at vi skal få forsyningssikkerhet og få elektrisiteten fram. Og det stemmer faktisk i 99,98% av året, så går det her bra. Vi har strømforsyning i all den tiden her, minus 2-3 timer per år i gjennomsnitt. Og da er det jo strømbrudd. Og det her er jo det helt normale. Dette er veldig høy forsyningssikkerhet. Vi har et robust kraftsystem i dag. Dette er helt normalt. Og det har på mange måter vært en utvikling fremover til en høyere leveringspålitelighet. Og så er vi der da at vi, den krisen vi ikke har snakket så mye om i det siste, nemlig klimakrisen, som betyr at vi skal elektrifisere. Det har jo flere av dere som har pratet før meg har vært inne på, at elektrifisering er jo et veldig viktig tiltak for å løse klimaproblemet. Og da handler det om mange forskjellige typer forbruk. Det handler om ny industri, datasenter, batterifabrikker. Det handler om å elektrifisere eksisterende industri, ulike prosesser, elektrisk transport og så videre. Og for å kunne gjøre det her så må vi ha mye ny fornybar kraft inn i systemet, fordi vi skal jo erstatte fossile energikilder også i kraftsystemet. Og da må vi også ha nye typer energilagre som flere har vært inne på her. Batterier, hydrogen, termisk lagre. Og vi må også få til et samspill med andre energibærere, fordi nå må vi utnytte alle de energiressursene vi har best mulig. Og det handler også om sektorkobling, det her. Elkraftsystem og transportsystemet kobles jo sammen. Og flere andre, og hydrogenverdikjeden for eksempel. Og da, det som står i den blå boksen her, er jo et viktig budskap. Det er en viktig mulighet, som også andre har vært inne på før meg her, at vi har fleksibilitet i de her ressursene. Så i det forskningssenteret Sineldi så jobber vi med at både kraftproduksjon og forbruk og energilager er fleksible ressurser som skal kunne utnyttes, sånn at vi kan utnytte det strømnettet vi har best mulig. Det er jo strømnettet som kobler sammen produksjon og last, og som kan balansere det hele og kan sørge for at vi får forsyningssikkerhet. Og da må vi utnytte de mulighetene som ligger i fleksibilitet. Og så, hvorfor er det viktig nå å se på det her? Jeg har jo vært inne på det, at kraftsystemet det endres jo kolossalt fremover, frem til det fullelektriske samfunnet og nullutslippssamfunnet da, i 2050. Så er det jo kraftsystemet skal jo være ryggraden i å få den energiforsyningen, og det betyr at med veldig mye ny fornybar kraftproduksjon, hvis vi skal få til all elektrifisering, den kommer distribuert lokalt. Vi skal jo håndtere også denne fleksibiliteten, de smarte nettkundene skal håndteres, elektriske transporten, alt dette skal jo håndteres. Det at alle får solceller, ikke alle, men mange får solceller på takene, mye solceller på bygninger, det påvirker jo, som jeg var inne på, eller kanskje ikke jeg sa det da, men det påvirker for eksempel spenningskvaliteten. Så det er liksom alt det nye som skjer, det påvirker ulike av de elementene av forsyningssikkerhet, som jeg sa. Og oppå toppen av det så digitaliseres jo nå kraftsystemet, og det er jo et veldig viktig virkemiddel for også å kunne spille på den fleksibiliteten. Det å få bedre overvåking og styringsmuligheter og automatiske løsninger, det er en veldig viktig del av det å klare å håndtere alle de utfordringene som skjer i systemet, og det å kunne utnytte det vi har best mulig, både nett og ressurser. Og da handler det om en avveining mellom forsyningssikkerhet, klima, miljø og økonomi. Vi står i et trilemma, og det er vanskelig å oppnå alle tre på en gang.
Og vi skal jo løse klimakrisen, men vi skal også ta vare på forsyningssikkerheten. Vi er jo helt avhengig av elektrisitet. Og det blir vi jo bare enda mer avhengig av nå som tida går, og vi skal elektrifisere mer og mer, så blir vi mer avhengig av elektrisitet. Forsyningssikkerheten blir enda viktigere enn før. Og da er det jo en del ting vi må også være på vakt overfor, fordi at klimaendringene også fører til økte værpåkjenninger på kraftsystemet. Ja, det gir noen positive virkninger i form av endret tilsigsmønstre og mer tilsig til magasinene noen plasser, så det kan være en positiv virkning. Men vi har negative virkninger i form av økte værpåkjenninger på kraftsystemet, som kan gi oss ekstraordinære hendelser, mer ekstremvær. Vi får jo mye mer økt kompleksitet, uforutsigbarhet i systemet, som vi også må klare å håndtere her, og som er sårbarheter. Hvis ikke vi klarer å håndtere det. Og digitaliseringen, den gir muligheter, men den gir også nye typer feil og muligheter for cyberangrep. Så her er det veldig mange ting man må klare å tenke på en gang, og som kan skje, og vi kan risikere at vi får nye typer feilhendelser og større hendelser i mer ekstraordinære situasjoner. Så da er jo store spørsmålet, kan vi fortsette å ta forsyningssikkerheten for gitt? Jeg har allerede svart nei på det. Jeg skal si litt om hvorfor. Vi gjorde, i 2004 så gjorde vi en sårbarhetsanalyse av det nordiske kraftsystemet. Da hadde det nettopp vært en situasjon vinteren 2003 med veldig høye kraftpriser. Og det hadde vært en del blackouts, ekstraordinære situasjoner med feilhendelser i Europa og i USA. Og da gjorde vi en analyse. Vi fant ut at det var middels risiko for energiknapphet, effektknapphet og ekstraordinære hendelser. Og nå står vi i 2022, og nå er vi i en annen situasjon. Det har vi jo hørt mye om allerede, og vi har fulgt med på media lenge, og Statnett har sagt at det er en stram situasjon i Sør-Norge, de gule områdene her, energisituasjonen. NVE har gitt ut en rapport om effektbalansen i Norden, og som sier at vi kan forvente effektknapphet i både i Norge og i Norden fram mot 2030. Og så med alle de endringene som nå er i ferd med å skje, det grønne skiftet har begynt, elektrifiseringen har begynt, digitaliseringen har begynt, så vi står jo i en situasjon hvor det oppstår nye trusler og sårbarheter, og som vi må forvente at vi kan få noen sjeldne, spesielle hendelser. Og hva da i det videre perspektiv? Nå skal vi jo frem til nullutslippssamfunnet, og vi må ha med oss det perspektivet nå. Vi vet ikke hvordan går det, derfor så står det spørsmålstegn i denne tabellen. Det er ukjent hvilken risiko vi nå står overfor, men vi har muligheten til å påvirke den utviklingen. Det er ikke sånn at utviklingen bare går sin gang. Hvem var det som sa det? Det var en av dere som sa, jeg har glemt hvem det var. Var det du, Kari? Ja, takk. Vi kan gjøre noe med den, ikke sant? Det er det som er budskapet her. Så da skal jeg oppsummere at det grønne skiftet det har jo startet. Det storstilte elektrifisering, det må vi klare for å løse klimakrisen. Det ligger mange muligheter i det å bruke fleksibiliteten i produksjon, forbruk, energilager, og det er sånn at forsyningssikkerheten den utfordres jo, som jeg sa, men vi har også muligheten gjennom digitaliseringen med mer styrbarhet og automatisering, og vi kan ikke fortsette å ta det her for gitt. Så hva kan vi gjøre? Jo, da har vi gitt tre råd til politikere og samfunnet under Arendalsuka for å sikre at vi har kontroll på hvilken vei går det her. Og det er de tre rådene her som handler om at vi må forstå det nye risikobildet. Vi må identifisere trusler og sårbarheter som kan være mangslungent. Og vi må jo analysere, vi må følge med på utviklingen, og vi må være i forkant. Og i og med at det skjer så store endringer, vi går inn i en ny situasjon hele tiden nå egentlig, så kan vi ikke bare bruke historiske data til å følge med på det her. Vi må også finne nye måter å håndtere forsyningssikkerhet på.
Og vi må huske at forsyningssikkerhet handler ikke bare om energisikkerhet, selv om det nå veldig viktig. Det handler ikke bare om feil i kraftsystemet, selv om det plutselig blir viktig når det kommer stormen Dagmar kom i 2011, da så vi det. Vi må huske at det handler om mange ting som vi må klare oss å se i sammenheng. Så det var det jeg hadde tenkt å si, og her har vi en brosjyre som går an å lese på litt mer innhold på det der. Og så har jeg lyst til å legge inn et lite innlegg til den debatten som skal komme nå. Den kommer her. Det her var altså etter den forrige strømpriskrisen, om jeg skal kalle det det, i 2010, vinteren 2010-11. Og da var det Midt-Norge som hadde ekstremt høye kraftpriser i en periode. Det har du ikke kjent nå. Nei! Sånn, da var det lyd. Ja, det var det. Det har du ikke nå, nei. Nå bare bader og dusjer hele tiden der oppe, i motsetning til her sør. Tusen takk skal du ha, Gerd. Jeg satt og ventet på at du skulle komme med noen anbefalinger, men de jo litt sånn generelle. Jeg tenker, kommer du ikke til å gå inn og liksom si hva innebærer en sånn helhetlig tilnærming og analyse av alle risikofaktorene? For at, som det du påpeker er at de er mangfoldige. Det er ikke alle man har oversikt over, fordi det kommer stadig nye risiko inn i bildet. Og nå, de siste par dagene så har det jo vært snakk om kan man klare å overvåke liksom, hele den infrastrukturen da, på å passe på den. Ja. Hmm. Det handler om veldig mange ting som du er inne på, så det er ikke sånn at det går an liksom å gi ett svar. Det er veldig mange ting man må gjøre, ikke sant? Ja. Ja. Da var det et spørsmål. Ja. Vebjørn Bakken, Universitetet i Oslo. På tirsdag så hørte jeg på et foredrag fra Brussel, hvor det ble sagt at så langt i år så er det 13 europeiske land som har hatt liksom signifikante forstyrrelser i energisystemet. Det antallet kommer sikkert til å øke videre utover høsten og vinteren, som blir tøff. Så jeg lurte på i hvilken grad kan man liksom se for seg den type dominoeffekter, hvor dette her da slår inn i det norske systemet også. Jeg antar at den NVE-biten som du viste, det først og fremst i forhold til egne ressurser her, hvor det da en fare for rasjonering i Sør-Norge basert på vannmagasinstand. Men jeg tenker liksom det her, med et sammenkoblet system, hvor sårbar er vi i forhold til at ting skjer utenfor, og da bare slår inn i Norge også? Ja, det et godt spørsmål. Nå har jeg snakket mest om det nasjonale her, det jo klart. Det jo sånn at hvert land har jo sitt kraftsystem, og systemoperatørene samarbeider. Det å få sånne dominoeffekter fra land til land, som du inne på nå, det ikke noe veldig stor sannsynlighet for, men det jo sånne ting som kan skje. For eksempel den blackouten i 2003 var det vel som startet i USA, den beveget seg, eller det var en kaskaderende hendelse som også berørte Kanada, for eksempel. Så det kan jo skje, men det kommer veldig an på kraftsystemet sin struktur, hvilke vern har man, og hvordan driftes systemet. Og de forstyrrelsene du var inne på nå, det har jeg ikke egentlig noe kjennskap til, men det, hvis det hadde vært av den art som du snakker om, eller som handler om kaskadering fra land til land, så hadde jeg også hørt om det, for å si det sånn. Så jeg tror det vi snakker om der, det må være en annen type. Ja. Ja, det har jeg ikke veldig tro på, at det kan bli en sånn bevegelse fra land til land på sånne blackouts. Ja. Ja. Godt spørsmål. Ja. Et kjapt spørsmål eller innspill til. Er det Paul som har mikrofonen? Ja, beklager. Paul Lund i Tekna. Bare veldig kort. Kan du, vi har en stortingsrepresentant i Norge, hvis han skal høre på det du sier. Og du kommer med tre råd. Kan du operasjonalisere de rådene og si dem i et språk som en politiker kan omsette til politikk på Stortinget? Det var det jeg prøvde å spørre om i starten. Men jeg prøvde å være mer konkret enn. Ikke så operasjonell. Ja, det jo. Vi snakket jo med politikere på Arendalsuka. En av de politikere sitter her, så vet jeg ikke om vedkommende vil si noen ting, men men det som var veldig unisont blant de politikerne som var til stede der, det var at vi trenger mer kunnskap om det her. Det er et konkret forslag. Og det jo et ansvar som du og andre har, da, sånn sett. Ja, og vi jo mange forskningssenterer her som forsker på forskjellige deler, som alt her har noe med forsyningssikkerhet å gjøre på sine måter. Da. Mm. Ikke sant? Det handler om å få
få redusert efterspørgsel efter elektricitet, så at vi ikke trænger så meget ny elektrisk energi, som vi ellers ville have måttet have. Det handler om det her med social accept, ikke sant? Det er veldig mange elementer, som har noget betydning for forsyningssikkerhet. Så det er lidt sådan, at forsyningssikkerhet hænger sammen med alt. Og det forskes kolossalt mye på mange deler, men det som vi ikke har været flinke på, da, som er hovedbudskapet mitt, det er vel at vi skal se på helheten i det her, og vi trenger nå egentlig å gjøre en ny analyse. Alla det vi gjorde i 2004, men med nye metoder og verktøy, og den kunnskapen som vi har ervervet oss på de nesten 20 årene som har gått, det tror jeg kanskje noe av det første som vi burde ha gjort. Hva er egentlig situasjonen? Ja. Gren, du skal jo bli med i diskusjonen, og så begynner du å få litt dårlig tid også, du. Fordi du må dra videre om ikke så alt for lenge. Så det betyr at vi setter strek nå for videre spørsmål. Vi skal ta, jeg kaller det ikke en pause, vi kaller det en beinstrekk. Som i alle de andre workshopene i denne serien, så skal vi avslutte med en panelsamtale også her. Og tidligere så har jo disse panelene bestått av innlederne på programmet. I dag så har vi en liten kombo. Vi har et par kjente fjes fra dagens program, og så har vi et par, i anførselstegn, nye fjes, vil jeg si. Og det denne gjengen her skal drøfte, sammen med dere i publikum selvfølgelig, dere skal få ordet etter hvert, det er da implikasjonene av det man har hørt i dag, og forsovet gjennom en hel workshop-serie. Og dette skal oppsummeres på 25 minutter, så dette blir en bitteliten utfordring for taletrengte akademikere. Og ikke minst se hva slags råd forskerne da har å gi til beslutningstakere, enten de sitter som industriledere eller politikere på Storting eller i ulike kommunestyrer. Og de vi har her nå, det er jo da et gjensyn med Gerd Kjølle fra SINTEF og FME Sineldi, og så har vi Asgeir Tonnesgard, NTNU og Entrans. Så har vi en tidligere foredragsholder i serien, som er professor Knut Einar Rosendal fra NMBU. Og så har vi en, vil jeg si, en ivrig deltaker på nesten hele workshop-serien. For de som har vært til stede og kanskje også fulgt på opptakene, så har dere lagt merke til at hun har stilt mange spørsmål. Og det er da forskningsdirektør Tine Uberg Nærland fra IFE. Så velkommen til dere, velkommen tilbake og velkommen. Og aller først så ble jo da denne serien etablert nettopp for å belyse situasjonen i det norske og det europeiske energisystemet generelt og inn mot kraftsystemet og markedet spesielt. Så har det jo skjedd da en god del siden 7. april som var første workshop. EU har jo lansert, som vi har hørt om, Repower EU for å redusere sin egen avhengighet av russisk gass, som igjen har betydet mer trøkk på den norske gassen. Skal vi ikke ta den profitør-diskusjonen nå, for den er litt kilen og litt ubehagelig, kanskje. Alle er enige om at energieffektivisering er både riktig og viktig, men det er ikke nødvendigvis sånn at alle virkemidlene er på plass. Stadig flere snakker om behovet for å bygge ut mer produksjon av fornybar kraft, og at det må tas grep for å få ned ledetiden, altså tiden det tar fra man sender en søknad om tilknytning til et nett eller en konsesjon for å produsere. Og samtidig så minnes vi også på behovet for en rettferdig omstilling og behovet for å ta vare på naturressursene våre, som vi nesten ikke har snakket om i dag. Og alt dette her skal også bidra til at vi skal løse klimaproblemene våre. Ja, dette er ganske stort, komplekst og mye å ta tak i, vil jeg si, for alle, fra politikere til næringslivsledere og helt ned på forbrukernivå. Så er det jo deres jobb da, kjære akademikere og forskere, å gi noen råd og retninger i dette store puslespillet. Så jeg har lyst til å starte med den store oppsummeringen. Hvis dere skal liksom trekke ut essensen av det dere har vært med på så langt, hva blir det viktigste å formidle liksom ut? Jeg starter med deg, Asgeir. Og så er utfordringen å holde seg litt kort, selvfølgelig. Jeg tror hvis du ser på den norske situasjonen, så er det jo det at vi må ta noen valg om hvordan vi skal prioritere utbygging av fornybar energi i året fremover. Det er et valg mellom uberørt natur og friluftsinteresse og det å skaffe billig industri for å bygge billig energi for å bygge den industrien som flere av presentasjonene har snakket om, og som vil være viktig for vår verdiskaping. Og det er klart at hvis du ser på den europeiske situasjonen, så har de samme utfordring, bare mye mer komplisert, fordi de har ikke like lett tilgang på de naturressursene som vi har i Norge, både på fornybar side og
på gassiden. Og da blir det også en viktig prioritering for Norge. Hvordan skal det samspille med Europa skje? Og det klart, de som har lest det som jeg skriver, de vil jo forstå at jeg tenker at her er det en god mulighet for Norge, også med tanke på fremtidig verdiskaping, og kombinere det med industriutbygging og krafteksport. Mm. Gerd, jeg gir ordet til deg, siden du har vært på scenen her i dag, og du snakker om det komplekse bildet i forsyningssikkerheten og alt det man må huske på deg. Ja, jeg veldig enig i det Asgeir sier om den der balansen da, mellom ulike hensyn her. Vi skal løse klimakrisen, vi må elektrifisere, vi må ha mer kraftproduksjon og nett, hvis vi skal ha så mye forbruk som forventes. Mm. Men dette er jo ofte konflikt, altså dette, ja. Dette er hensyn som ofte kommer i konflikt med hverandre. Ja, og det er jo da litt av det energitrilemmaet da, ikke sant? Men det er jo også andre ting som samfunnsmessig aksept og vi må ta noen viktige valg, men jeg er veldig opptatt av de her mulighetene som ligger i det her med at vi må bruke, altså, vi kan håndtere den her fleksibiliteten da, som jeg var inne på. Så det betyr at hver enkelt av oss og industrien og andre forbrukere er jo en fleksibel ressurs. Altså forbruket er, vi kan hente ut fleksibilitet i forbruket, det forsker vi jo også på. Mm. Det var jo også vist eksempler på gjennom de innleggene i dag, hvordan vi identifiserer at det er fleksibilitet i forbruket. Så det må vi på en måte være forberedt på, hver enkelt av oss også, at vi må finne oss i å lade elbiler på natta, for eksempel, i stedet for akkurat når vi kommer hjem fra jobb, når vi skal slå på alt vi har av elektrisk utstyr for å lage middag og så videre, og vaske klær og alt. Vi må finne oss i at vi skal bruke elektrisiteten litt annerledes. Men det skal vi få til med automatisering. Ikke sant? Vi må da være villige til at vi kan styre forbruket vårt også. Da. Mm. Men det er det mulig å få til. Og med automatisering så krever det ikke så fryktelig mye innsats fra oss. Nei, heller, ikke sant? Hvis vi kan få litt igjen for det på at vi får en lavere pris på nettleia, og kanskje også strømprisen på sett og vis da, etter hvert kan gå ned, så og vi kan det her kan foregå enkelt og automatisk. Mm. Det hadde jo vært det beste uten at vi føler at vi er overvåket, ikke sant? Mm. Knut Einar, jeg gir ordet til deg videre. Du jeg sa at du professor ved NMBU, men det altså handelshøyskoledelen av NMBU faktisk ja. Som du jobber. Så du har jo liksom den økonomhatten på da. Nå nevnte Geir lavere strømpriser, oi, oi, oi. Vi må vel egentlig vende oss til at vi skal ligge på et ganske høyt nivå fremover. Er det noe som du opplever som en sånn konklusjon fra denne serien, at det er et år? Altså, jeg er opptatt av at vi skal ha de riktige prisene. Om de er lave eller høye, det får vi nesten se på, men jeg mener at det er viktig at vi som samfunn står overfor riktige priser. Og det, jeg merker jo det i den norske debatten, og også du startet litt med det som et premiss nærmest, at vi skal ha lave priser fremover, og da må vi gjøre det og det og det. Mm. Du er ikke helt enig i det premisset? Nei, altså, det aller meste av energiproduksjon, det er dyrt, enten i form av penger eller i form av natur. Mm. I hvert fall per i dag. Vi kan jo håpe at kostnadene for sol og havvind etter hvert faller så mye at det blir billig. Men inntil det skjer, så mener jeg at det er viktig at vi står overfor det det faktisk koster å produsere energi, enten det er elektrisitet eller andre ting. Men i dag så opplever vel folk at det er ikke det som blir reflektert i strømprisene, nettopp når vi har såpass forskjellige priser bare internt i Norge. Når Mette snakker om at selve kostnaden ved å produsere ikke nødvendigvis så høy, da blir det jo litt vanskelig for folk å forstå dette, kanskje? Ja, det er enig. Og i dag så er vi i en veldig spesiell situasjon, selvfølgelig. Men det som er relevant fremover, da, det er å se på hva koster det å produsere mer enn i dag. Altså hvis vi skal øke, hvis det er sånn at det blir økt forbruk av elektrisitet, så vil det innebære økt produksjon sannsynligvis. Mm. Men da er det viktig at vi står overfor de prisene, de kostnadene som det koster da, å utvide produksjonen. Og det er jo også viktig med tanke på, altså ikke sant, vi er opptatt av også energieffektivisering, fordi vi vil ikke ha for mye produksjon. Og hvis vi står overfor de riktige prisene på elektrisitet og energi, da har vi også større insentiver til å spare energi, og da kan vi få også mer insentiver til å bruke den der overskuddsvarmen som du snakket interessant om i stad. Så for det, hvis vi hele tiden skal på en måte
nærmest subsidieres av kunstig lave priser, så må på en måte staten støtte til på andre måter også for å få til det de også ønsker i form av lavere energibruk, eller altså energieffektivisering og økt bruk av spillvarme og så videre. Men koker det ned til politikk, alt det på sin? Altså at man må sette noen føringer for hvilken vei man ønsker å gå? Ja, det handler jo veldig mye om politikk, og det handler jo også selvfølgelig ikke bare om riktig pris på kraft, men også riktig pris på fossil energi, sånn at du får insentiver også til å skifte fra fossil energi til for eksempel elektrisitet. Mm. Tine, siste paneldeltaker her. Du har jo da fulgt aktivt med gjennom hele serien, og med din bakgrunn. Du jobber med energisystemer. Ja, min bakgrunn er jo teknisk. Ikke sant? Du er omgitt av, jeg har fått på hver en side, økonomer. Kom litt med det tekniske perspektivet. Gerd er vel kanskje sivilingeniør, eller? Ja, ja. Nå mente jeg på hver side av deg, så sitter det en økonom, og så har du Gerd. Så du har liksom god balanse i panelet, vil jeg si. Men ja, hva er din oppsummerende tanke per nå? Jo, jeg ønsker nok å gjøre et poeng igjen ut av det som går på fleksibilitet, allsidighet og kapasitet i nettet. Disse begrepene kan man legge mye i, og det er mange forskjellige som legger mye forskjellig i også. Mm. Men eksempelvis da, at vi har et elektrisitetsnett som kan overføre kraft fra et område til et annet, uten for mye heft. At vi har energilagring, der du har forbruk og produksjon som ikke er fleksibelt nok. At du har hva var det jeg tenkte jeg skulle si at du har et system da som fører kraft der du trenger den når du trenger den og være seg også da at du frigjør kraft der det er mulig, sånn som Petter har snakket om i industrien, og sånn som Laurent også snakket om, at du frigjør energi i bygninger i form av isolasjon og sånn. Og hvis du får til dette her, da, så vil vi jo da klare å rigge et energisystem som egentlig er en investering fra vårt samfunn, som gjør at vi vil i større grad kunne få til dette her med energiforsyning, men vil få til en mer stabil strømpris over døgnet og året. Og vi vil også komme i større grad i mål med energi og klima. Mm. Og da er det jo så viktig, når vi står i den situasjonen som vi gjør i Norge for eksempel, der vi har basert oss på vannkraft i mange, mange år. Nå vil ikke den kraften strekke til all den elektrifiseringen og muliggjøringen av industri som vi ønsker. Da blir vi også mer avhengige av å basere oss på fornybar, væravhengig kraft. Og da blir det kjempeviktig at vi har kraft som kan flyte fritt i nettet, og der vi også kan samvirke og samspille med andre værsystemer. Hvis ikke så vil vi komme til kort. For vi er avhengig av å kunne samspille med de som har ren sol og vind, når ikke vi har dette. Det som Men slår du nå et slag for lagringsmedier også i dette? At det er en del av den fleksibiliteten du etterlyser? Ja, det må jo være teknoøkonomisk mulig, men batterier og hydrogen i de sammenhengene det gir mening, absolutt. Mm. Nå ser jeg at publikum begynner å strekke opp hendene. Pål, rett bak deg faktisk, så har vi først det. Torleif Hauge til. Jeg har ikke snakket om aktørene og hvem som er villige til å investere i disse nye tingene, for eksempel Asker og bare tunneller, som du sa. Det er en veldig god idé. Er dette basert på nødvendig forsyningssikkerhet, som på en måte er et offentlig ansvar, eller er det bedriftsøkonomisk lønnsomt, slik at de forskjellige krafteierne vil gjøre dette? Også generelt sett, altså, det er en viss forskjell mellom begrunnelsen at man har sagt skal drive et økonomisk system, og på den andre siden at man skal ha et nasjonalt totalsystem og inklusive forsyningssikkerhet. Takk. Asgeir? Ja, jeg tror det her kommer til å være kommersielt
levedyktig i seg selv. Vi ser jo at det ikke har vært mange investeringer av den typen i pumpekraft hittil, og det skyldes jo at vi har hatt generelt lave priser og nokså stabile priser. Det som vi ser i modellanalysen er at det blir mye, mye større andel fornybar inn i det europeiske systemet. Det vil gi Norge et enormt konkurransefortrinn med at vi kan bygge den type fleksibel vannkraft. Vi kan både bygge egen fornybar og balansere den sånn at vi kan importere når det er hensiktsmessig, eksportere når det er hensiktsmessig, bruke for eksempel variabel vindkraft som en form for grunnlast og supplere med vannkraften når det trengs. Og dess mer fornybar vi bygger, dess større behov blir det for å bygge økt effekt på den vannkraften vi har, for eksempel med tunneller og pumpekraft. Så dette vil gradvis, tror jeg, skje etter hvert som fornybarandelen øker, og du får større og større variasjon. Og så har vi den heldige situasjonen i Norge at den vannkraften kan bruke oss for å gi en stabil lavere pris. Så jeg tror, som Knut Einar sier, la oss si lavere heller enn lav da. For jeg tror det som vil skje er at vi vil være på riktig side av den kabelen som går til utlandet for å importere billig strøm, på grunn av at vi har den vannkraften, og den vannkraften er skalerbar gjennom den type pumpekraft- og tunnelsystem. Så det vil gi oss konkurransefortrinn. Skal vi utnytte det konkurransefortrinnet, må vi også ha mer fornybar kraft, og vi må stole på at Europa bygger store mengder fornybar kraft og er villig til å dele den med oss når de har overskudd, og det tror jeg nok så sikkert at de vil. Knut Einar har bedt om ordet, men bare en liten kommentar på veien. I går så snakket jeg med Paul Frisvold, som jo faktisk også jobber i Sintef, men som sitter i Brussel, og han sa at nå prises norsk gass direkte når du går ut og spiser. Det er 1,50 euro, altså 15 kroner cirka. Det er da sånn gasspåslag på alt som skjer i restaurantbransjen der nede. Så det er faktisk ganske interessant, jeg bare nevner det. Knut Einar. Ja, jeg har lyst til å kommentere dette med forsyningssikkerhet, som du snakket veldig interessant om, du trakk opp det med fleksibilitet. Jeg tror det har blitt et tema som har blitt enda viktigere nå, selvfølgelig. Og jeg tror det er viktig å prøve å undersøke hva er kostnadene ved, eller gevinsten av forsyningssikkerhet, kostnaden ved redusert forsyningssikkerhet, både disse små blackoutsene som kan komme, og de mer sånn langvarige situasjonene som vi har nå. For det er jo sånn at økt forsyningssikkerhet, det har en kostnad, det koster å forsikre seg. Og det å på en måte finne ut av hvor mye koster økt fleksibilitet da, på ulike måter, og versus hva koster det å ikke ha det. Mm. Det å på en måte... Hvor mye regner dere på det da? Ja, regner på det, men også undersøker hva tenker folk flest om dette. Hva synes folk flest om å ha en risiko for blackouts eller mer langvarige avbrudd? Hvor stor kostnad er det egentlig for... folk flest og for samfunnet. Altså jeg er såpass gammel at jeg husker jo at det var stadig vekk blackouts der jeg vokste opp på Nordvestlandet. Så det var ikke noe problem. Det var det, selvfølgelig. Men jeg var jo liten, så jeg husker jo ikke annet enn at det var veldig hyggelig med peis og stearinlys. Men sånn er det jo ikke i dag i vår digitale hverdag. Da er det Ole Elvestuen. Ja, Ole Elvestuen her. Veldig interessant, og det er jo flere av disse tingene som har vært med på før, så det kunne vært moro å kommentere, men enten det er å kutte avskrivningsreglene på vindkraft i 2015-2016, hvor det tok av, og den der også en helhetlig plan for, rammeplan for vindkraft, som jo ikke ble vedtatt som det egentlig burde være. Men det er ikke det jeg skal spørre om. Først, det ene er forholdet mellom da, behovet for utbygging og natur. For nå i debatten så er jo det veldig mye at det nå, på den ene siden, nå må du på en måte akseptere at nå må det gå unna natur, fordi vi trenger den store utbyggingen. Jeg tror, gjør man det, så er det bare å vente på det store kampen og krasjen, for å si det sånn. Skal man få til den utbyggingen som vi trenger, så må det skje samtidig med at du har en stor satsing på også å ta vare på natur. Enten det er mer vern, det er restaurering, det er å bygge opp igjen nærnaturen på en helt annen måte. Arealneutralitet. Vi i klimaavtalen med EU så er vi en del av det europeiske målet om arealneutralitet allerede i 2030. Det er ikke operasjonalisert i det hele tatt. Men at, ikke fordi at du kommer til å ha konflikter i enkeltsaker allikevel. Jeg pleier å si at jeg er for all vindkraft som jeg ikke er imot, og jeg er for all vannkraft som jeg ikke er imot. Men for å dempe konfliktnivå, så tror jeg du trenger begge deler, og en mye større løft på det som er natur enn det som er nå. Det er det ene jeg kan be om kommentar på. Så det andre, det er, i det vi så tidlig, så er det et enormt behov for hydrogen i årene fremover.
Og med de utfordringene man ellers har i Europa for å få nok fornybar energi til i det hele tatt å produsere den strømmen som vi trenger, er det da noen slags reell mulighet for å kunne også oppnå det de må produsere på hydrogen, eller vil vi i ganske mange år være avhengige av blått hydrogen med de mulighetene som det selvfølgelig også gir for Norge? Ja. Hvem føler seg kallet til å svare på disse to spørsmålene? Ok, Asgeir først. Jeg kan ta først den på hydrogenproduksjonen, da, men jeg tenker at vi holder på å bygge om alle våre energisystemmodeller for å, der vi tidligere har tenkt at det et overskudd av naturgass, så vi kan bruke naturgassen som en joker, så er vi i tvil om vi har råd til å bruke naturgassen til å produsere hydrogen. Og jeg tror det kommer til å bli utfordringer til Europa, at vi ser på hydrogen som en joker inn i omstilling av vanskelige sektorer, og vi har store ambisjoner på europeisk nivå. Når du sier vi, så er det Norge? Ja, men jeg tenker Norge som en del av Europa, faktisk. Jeg tror vi er helt avhengig av det samarbeidet. Ja. Og så tror jeg Norge har bedre forutsetninger enn resten av Europa til å produsere både hydrogen og strøm. Men er det Norge som måtte pushe på hydrogentankegangen, eller? Jeg tror ikke Norge trenger å pushe på, for jeg tror ikke Norge kommer til å ha noe problem med å selge den energien vi har, samme hva format den er på. Men jeg tror at det ene er at Europa kommer til å trenge hjelp, og det andre er at jeg tror at det blir en viktig del av vår velferd i årene fremover, og sørge for at vi kan gi den hjelpen. Men det er et kjempedilemma. Og grunnen til at vi bygger om modellene våre, er at vi ikke helt ser hvor all den energien skal komme fra, som en snakker om på europeisk nivå. Og det tror jeg at en må starte å adressere relativt kjapt, at her må det, Repower EU er viktig, men det løser ikke problemet, for den sier ingenting om hvor energien skal komme fra for å produsere for eksempel hydrogen. Ville du svare på det andre, eller var det noen av dere andre som hadde lyst til å kommentere enten på hydrogen eller på dette med utbygging versus, altså natur versus utbygging? Jeg hadde lyst til å kommentere på det her med natur versus kraftinfrastruktur, da, hvis jeg kaller det. Det tror jeg er helt essensielt at vi fremover klarer å se på de i sammenheng. Fordi vi får ikke bygd ut den kraften vi vil hvis ikke vi gjør det. Vi får ikke bygd ut den dette vi vil eller har behov for, da, så som det ser ut her og nå. Mm. Ikke sant? Hvis ikke vi gjør det, så det er vi nødt til. Vi må forene kreftene på, ja, innenfor forskningen også. Vi som er forskere her, vi må ta det her til oss. Ja. Og dette sier dere selv om vi fortsatt har et potensial for både oppgradering av eksisterende vannkraftverk, for eksempel. Det er noen steder man på en måte kan effektivisere og utnytte bedre den kapasiteten som allerede finnes. Ja. Men det vil fortsatt være behov for utbygging. Ikke sant? Ja. Vi må først gjøre det vi kan gjøre uten at vi har noen inngrep. Men denne operasjonaliseringen da, dette med å balansere ut av den naturen du ødelegger og så restaurere den, eller... Ja, det er jo ikke jeg noen ekspert å uttale meg om, men ikke sant, det er jo en del av det hele, det bildet. I SINTEF så kaller vi det her kanskje for miljødesign, det er jo en måte å snakke om det her på, at vi må finne det riktige samspillet mellom kraftinfrastruktur og miljøareal. Knut Einar. Ja, bare for å fortsette. Det er to veldig gode, men vanskelige spørsmål, da. Så hydrogen, jeg tenker litt sånn som Asker der. Når det gjelder dette med vindkraft, så det er litt tilbake til det jeg sa i stad, med riktige priser, at det er viktig at hvis man bygger ut vindkraft på land, så må utbyggingen også på en måte ta høyde for de kostnadene, naturkostnadene, forbundet med det. Det har vært forslag om et naturavgift, for eksempel. Det er ikke veldig enkelt å operasjonalisere det, men det kan være mulig å gjøre det på et vis, tror jeg. Og da vil du i hvert fall få fanget opp de naturkostnadene, på et vis. Så da kan du få insentiver til å legge vindkraft der hvor det er mindre naturskade, for eksempel. Det må samtidig god vind, da, forhåpentligvis. Men det kan jo for eksempel være områder hvor det allerede er utbygd industrianlegg, eller langs veier, eller der hvor du ikke på en måte griper inn i naturen på samme måte, da. Men kan for eksempel mindre løsninger også være naturlig, altså mer distribuert, altså, og også småskala produksjon? Ja, det... På den enkelte gård, eller... Ja, så det jeg kan ikke nok om dette. Men jeg tenker sånn generelt da, at jo mer du på en måte griper inn i naturen og ødelegger naturen, påvirker naturen negativt, jo mer må du betale for det. Og da vil du få på en måte bedre insentiver til å plassere det der hvor det gir størst nytte for samfunnet, samlet sett. Litt for publikum. Du hadde faktisk hånda oppe før, Anders. Faktisk. Ja, Marianne Hoversen-Mandal, Forskningsrådet, Energiavdelingen.
det store temaer som blir tatt opp, transmisjonsnettet og forsyningssikkerhet og politikk og sosial aksept og sånn, og dere svarer veldig, veldig bra på det. Jeg synes jeg lærer mye. Det en ting jeg lurer på, som kanskje mange lurer på der ute, som det, kan det være en bærekraftig modell at man har sånne prisområder med så enorme utslag internt i et land som Norge? Ikke, jeg vil ikke at jeg selv, jeg skal ikke si at jeg mener noe om det, men jeg lurer på om det sånn politisk og samfunnsmessig for politikerne våre, det bærekraftig lengden? Når vi ser konturen av veldig mye energipolitikk i konfliktnivået i samfunnet i dag, vannkraftkommuner versus ikke-vannkraftkommuner, fordeling av inntekter fra ulike typer naturressurser, hvor jo kraft en sånn viktig naturressurs. Og kan det bli liksom storm og virkelig, virkelig politisk konflikt og valg som bare handler om dette her i fremtiden? Og da blir det jo skummelt hvis vi, ikke, hvis vi liksom har en modell som ikke støtter under nasjonsfølelse. Ja, Asgeir hiver seg frem på. Jeg tipper Knut Einar også har lyst til å kommentere litt der. Jeg er spent på å høre hva samfunnsøkonomen har å si etterpå, da. Men, men jeg tenker samfunnsøkonomi helt sentralt her, for det klart, hvis en hadde hatt den type prisforskjeller i en lang, lang periode, så det mye som tyder på at her den skjevhet som en burde utnytte med å bygge linjer for å få strømmen dit den mest verdt. Hvis vi ser i et perspektiv nå, så snakker vi industriutbygging i de områdene som har et kraftoverskudd, og det også en annen måte å gjøre det på. I stedet for å bygge linjer, så bygger du industri for å utnytte den overskuddskraften. Det er klart, det som skjer da, det at prisen går opp på strøm i de områdene som vil få utjevning på den måten. Og da tenker jeg at de linjerne skal bygge må ta hensyn til det, men må også ta hensyn til at du skal ha en forsyningssikkerhet i begge de regionene den bygger linje mellom. Og så har vi både Statnett og samfunnsøkonomer i salen som kan kommentere på. Og da kan Knut Einar få lov til å ta ordet, og legge til samtidig også da, at om man hadde hatt et hva skal man si, jevnt flytende nett i Norge, så ville det ha betydd høyere pris overalt, og egentlig sånn som situasjonen er nå. Det ville ikke blitt lavere pris i sør. Det ville jo blitt litt lavere pris i sør, men så, i dag så ville nok prisen i nord økt mer enn det prisen i sør ville gått ned. Det tror jeg nok. Men ellers er jeg vel enig i det Asgeir sier, og så er det på en måte, det er jo ikke bare samfunnsøkonomisk spørsmål, da. Det er jo også på en måte hvordan, hva slags aksept er i befolkningen for å ha veldig store priser. Men sånn rent i forhold til nettet, så er det jo veldig krevende hvis du skal ha en lik pris i hele Norge, og det er jo grunnen til at vi har prisområder. Så da vil jo Statnett som sitter bak der få mye større problemer med å få nettet til, og få strømmen til å gå i. Da må du justere opp og ned forbruk og produksjon og så videre. Så det er jo det er en god grunn til at man har prisområder. Men ja, som du sier, ja, jeg tror ikke jeg trenger å si det. Da tar vi oss tid til to siste spørsmål i innspill fra sal. Da det først Anders Elverøy, og så var det også en her bak der. Ja, Anders Elverøy igjen. Asgeir dro opp en av de første slidene nettopp med hydrogen. Og nå har vi snakket stort sett om europeisk produksjon av Norges rolle der. Jeg så på en rapport fra Tyskland, hvor de så på mot 2050. De hadde lagt inn hydrogen som en viktig del av energikilden, men alt var importert. Og jeg ser også nå, da begynner man i Australien legge ut store solparker og tenker kanskje litt i eksport. Storskala eksport av hydrogen. Du ser også noe av solbeltet nede i Midtøsten. Så spørsmålet er det realistisk å tenke seg at som vi importerer gass og olje i dag, i hvert fall olje, det realistisk å tenke at den blå søylen din også kan ha import ifra langt, langt unna, ifra de områdene hvor det altså maksimal solbelastning? Er det realistisk? Ja, det som med hydrogen, hvis du skal transportere hydrogen, så jo det. Det billigere å transportere olje, og det billigere å transportere gass enn å transportere hydrogen, så det også en ekstra kostnad med det her. Så det vil være avveining om du transporterer energien du skal bruke til å produsere hydrogen først, og så produsere hydrogen lokalt, eller om du kan gjøre den til en global handelsvare. Per i dag så er det her åpne spørsmål, vil jeg si. Jeg ser at EU snakker om å bygge et stort importmarked i løpet av 10 år. Da vil vi få noen svar, tenker jeg, på det i løpet av de neste 10 årene, men det er jo nærliggende å tenke at
dess nærmere en ligger det markedet som skal bruke hydrogen, dess større konkurransefortrinn har en. Og det er jo interessant å vurdere for Norge når en ser ambisjonene til EU. Og så gjentar jeg egentlig bare det samme som jeg sa. Akkurat i dag så er det ikke lett å se hvor den overskuddsenergien til å produsere hydrogen skal komme fra. Da er det siste spørsmål fra publikum. Ja, Halvard Bedum fra Kongsberg kommune. Jeg tenkte jeg bare skulle ta et lite oppfølgingsspørsmål. Dere har jo vært inne på det nå, men hva skal egentlig til for å få utjevnet nettet i Norge? Jeg ser de har gjort det på en måte. Det går jo mer strøm gjennom Sverige fra Nord-Norge enn gjennom Norge og så videre. Hva skal til? Lar det seg gjøre sånn, ja, teknisk, politisk, økonomisk? Alle lente seg tilbake, gitt. Jeg skal ikke prøve å besvare det, men vil du svare teknisk først, eller ikke? Ja, det var et kjempestort spørsmål da. Du var inne på at det handler om teknikk og politikk og økonomi og mange ting. Hvis vi hadde hatt et uendelig nett, så hadde ikke dette vært et problem, men hvor mange linjer som skal til, hvor mye kapasitet som skal til. Hvis det det spørsmålet, så har ikke jeg et konkret svar på det. Ikke sant? Det jeg ikke sikker på at Statnett har heller, men kanskje. For det mulig rent sånn praktisk å gjøre. Det jo mulig, men er det mulig rent politisk og samfunnsmessig? Og økonomisk, det jo det som det store spørsmålet. For å si litt, hvis du ser et Europa med 70-80% fornybar energi inn i kraftsystemet sitt, så vil de ha behov for enten enorm lokal fleksibilitet, og så fleksible konsumenter tror jeg ikke Europa har, eller store mengder overføringskapasitet for å flytte energi fra der vinden blåser til der den ikke blåser, og utnytte at det er forskjeller i værforholdet i Europa. Det er en kjempeutfordring hvis du ser på det politiske og det som går på aksept, både fordi at det krever samarbeid på tvers av landegrenser, og fordi det krever en aksept hos befolkningen. Så det her er helt sentrale spørsmål. Mm. Var det noen andre som hadde lyst til å føye til noe mer i panelet? Hvis ikke, så tenker jeg vi skal bare gå inn og runde av, og bare stille det litt sånn lille spørsmålet. Og jeg begynner med deg, Gerd, siden du må løpe av gårde snart. Hvordan vil du si at vi, altså Norge og Europa, er rigget for energiomstillingen? Vi er jo godt rigget i utgangspunktet. Vi var det i hvert fall før denne gasskrisen, energikrisen. Og det er jo lagt opp store løp nå på å akselerere elektrifisering og overgang fra fossile til fornybart. Dessverre så må man i en periode starte opp igjen noen kjernekraftverk og kulkraftverk og sånn. Men det jobbes jo intenst. Man klarte å hive seg veldig fort rundt på å legge en ny plan, den der Repower EU for eksempel. Så jeg tror at vi har et veldig godt utgangspunkt for å komme i gang med det vi egentlig skal. Men vi vet jo ikke nå hvordan situasjonen utvikler seg i verden. Nei, og over det hele så svever klimautfordringene. Ja. Knut Einar, hva tenker du om vår evne til å omstille oss innenfor energisystemene da, først og fremst? Jo, jeg tror også vi er bra rigget, at vi har veldig høy kompetanse og så videre i Norge. Så men det er jo en veldig krevende klimamålene som vi har i Parisavtalen. Og netto nullutslipp i 2050 er utrolig krevende ambisjon. Veldig viktig, men også veldig krevende. Og da er det også veldig viktig at all politikk har det som bakteppe. At man ikke bare skal tenke på at her skal vi redusere utslippene, men også når man tar andre beslutninger, da, at man også tenker på at det også er forenlig med klimamålene. Og en helhetlig politikk, det er veldig viktig. Ja. Tine? Ja, jeg husker når jeg leste Prosess 21-rapporten, så ble jeg litt pessimistisk. Da beskriver man en fremtid der man trenger 53 terawattimer innen 2040 for å realisere det man skal innenfor elektrifisering og industri. Mm. Og tenkte jeg, hvordan skal vi egentlig få til dette med den lave sosiale akseptansen som man har i samfunnet nå? Nå er vi jo dessverre da, hjulpet veldig mye av disse energiprisene. Mm. Så at det er Repower EU som da vil ta ned konsesjonsbehandlingstiden, for det er også et problem, byråkrati oppi dette her. Mm. Så kanskje, samtidig som man skal balansere demokratiske premisser og riktig. Interesser. Ja. Men nå er det jo større bevegelighet i dette
landskapet. Så jeg mer positiv nå enn jeg var for 2 år siden. Prosess 21 tilsier jo at man skal ha en vedvarende lav konkurransedyktig kraftpris, mener jeg husker å ha lest i den rapporten. Men det trenger vi jo ikke å gå i dybden på nå, for det blir en helt ny diskusjon. Men ja, godt å høre at du avslutter på en litt mer optimistisk tone, i alle fall. Asgeir? I Norge så vi jo godt rigget med tanke på at vi har kompetansen, vi har naturressursene, og vi har et fungerende demokrati. Og da det jo egentlig demokratiske valg vi snakker om her. Skal vi nå 1,5-graders, 2-graders målet, og skal Norge bidra til det? Skal vi ha lavere strømpris enn nabolanda for å gi konkurransedyktig industri? Skal vi eksportere til nabolanda og tjene penger på dem? Det snakker om demokratiske valg, og vi i en heldig situasjon at vi har alle muligheter til å og ta gode beslutninger. Tusen takk for de oppsummeringene. Gerd, du skal få lov til å løpe av gårde. Jeg vet at du må opp til en flyplass, så en god applaus til panelet. Men før Gerd, du skal få lov til å gå hvis du må det. Men Asger, jeg hadde bare lyst til å spørre deg nå, hva skjer helt konkret nå? Nå har du ikke gjennomført 7 workshopper. Jeg har ikke engang prøvd å regne sammen hvor mange timer og hvor mange foredrag og folk som har vært involvert. Det ikke få. Ha det godt, Gerd, og god tur. Hva skjer nå? Ja, de ligger jo ute på YouTube, disse seminarer og workshopene, så de som har gått glipp av, de kan jo bruke helga til å kikke gjennom disse første 6 workshopene. Og så ser jeg for vår del, så er jo noe vi både har gledet oss til og gruet oss til, det å prøve å skrive et sammendrag på en 10-15 side av det vi har lært gjennom disse workshopene, og også hvilke råd vi ønsker. 10-15 sider, det var det Torbjørn kalte for et kort sammendrag. Det er kort, ja. Ja, nei, det er kortversjonen. Og så må jeg jo si at jeg får jo inntrykk av at dere er relativt samstemte på tvers av disipliner, fagområder, om det er naturvitere eller det er samfunnsvitere og så videre. Ganske imponerende egentlig. Litt sånn mini-IPCC-parallell egentlig. Men dette 10-15 siders dokumentet, hva skjer med det? Skal du trykke oss opp i 4 millioner eksemplarer, eller blir det? Nei, det er ikke så bærekraftig, kanskje. Vi vil jo, et par adressater vi tenker oss først da, energikommisjonen og regjeringen er jo naturlige. Stortinget kanskje som en god nummer tre med energimiljøkomiteen. Og så blir det selvfølgelig lagt ut og markedsført gjennom sentra og akademia også. Så jeg tenker at hvis vi klarer å få produsert det her så hurtig som ambisjonen er, så tror jeg vi... Det er noe vi kan bruke aktivt fremover. Sa du en dato? Nei. Så fort som ambisjonen tilsier. Ja, nei, jeg vet ikke hvor lang tid sånt tar det, men det begynner å haste litt da. Det begynner å haste litt. Vi er spent vi også på hvor lang tid sånt tar det. Ja. Da tror jeg vi skal si lykke til med det avsluttende arbeidet. Tusen takk for en veldig spennende workshop-serie. Tusen takk til panelet.